Do you remember how you held me thin? Now you've got me reaching out, out. And do you see you got me falling in more times than I can get out?
Step on the land. Det ikke kamera med meg. Det jo fantastisk god intro. Yes! Alright, vi live, folkens. Vi live på denne... det onsdag I dag? Det onsdag I dag. Ja, det onsdag I dag, vet du. Det det. Jeg fikk introen riktig denne gangen, men jeg glemte å skru på kamera. Så det hei. Velkommen til stream, alle sammen. ITavisen stream, live direkte fra Sandnes. Og snart kommer Eivind. Han kommer litt senere, da skal vi få dual cam setup her. Hvordan går det, Trine? Velkommen, velkommen til stream. I dag så skal vi spille World War C. Det veldig mange som trekker likhetstrekk med dette spillet og Left 4 Dead. Men ut fra det lille jeg har sett,
så det muligens mer zombier. Og jeg skjønner ikke. De har mer zombier. Ja, de har sørget meg flere zombier på skjermen. Og det interessant. Så yeah, World War C. Er det noen som spiller allerede I chatten? Er det noen som noen som har testet det her ut? Det går fint med deg, Trine. Hyggelig å høre, hyggelig å høre. Som alltid. Det flere her som har testet et World War Z? Spørsmålstegn? Pluss spørsmålstegn? Det pluss og spørsmålstegn I en og samme setning? Dæven. Gangster. Mini, hva skjer da? Velkommen til YouTube. Velkommen til YouTube-stream. Velkommen til YouTube-stream! Det der det skjer, vet du, av og til. Hver en onsdag så skjer det på YouTube. Hvis dere hører bakgrunnsstøy, så det fordi Dava sitter og gamer Conan Exile, som driver Raiders, så det kommer til å være litt av bakgrunnsstøy fra henne, men det går fint. Vi skal konsumeres av dette spillet, som World War Z. Det noen glitcher når jeg bytter senere, skjønner ikke jeg, men uansett. Vi skal vel egentlig bare sette I gang, tenker jeg. Starte co-op campaign. Det litt lav lyd? Trenger litt høy lyd. Nei, vet du, nå det musikken bonder på her. Godt å bli konsumert. Det veldig godt å bli konsumert. Vi kjører online fordi Eivind skal bli med meg senere. Og vi har fire episoder, tydeligvis. Det det vi gjør. Gonna be quite a show. Jeg tenker vi kan bare begynne på episode 1. For så vidt. Eller skal vi bare ta quick play? Jeg litt usikker. Quick play vel kanskje det... Jeg føler vi må gjøre episodiske oppdrag her. Vi tar episode 1. Descent vel egentlig det første, og så det Tunnel Vision, og så tredje Hell and High Water. Så vi begynner med Descent. Og her kan jeg velge karakteren min. Men jeg ble kastet inn I game, så jeg vet ikke om det her bra, at jeg ble kastet inn I game med tre andre randoms. Det game in progress, tydeligvis. Men jeg vet ikke om jeg vil gjøre det. Jeg vet ikke om jeg har lyst til å kaste meg inn I et spill sammen med folk, egentlig. Ta noe quick play. Vi går quick play. Greit. Men quick play offline da, kanskje, tror jeg. Tror vi tar quick play offline, og så får jeg vel invite deg til et party etter hvert. Det var to russere stemmerne. Vi overalt. Så vi kan velge karakterer. Vi kan velge... Her vi amerikanere, fordi det satt I USA. Jude Whittaker. Det den karen her. Så vi Dina. Militær dame. Han så skikkelig hardcore ut. Ethan Wolf og Daniel. Allah, hei! Jeg lurer på om jeg må være han da. Han I hvert fall noe tilsvarende skjeggvekst som det jeg har. Så det greit. Jeg føler vi må ta han. Ja, vi kan ta han, vet du. Og så kan vi velge classes. Det litt gøy. Vi kan velge gunslinger. Alle disse klassene. Gir deg diverse perks. Gunslinger, som sagt, starter med en frag grenade og en SMG, kompakt SMG, type MP5 regner med. Movement has no effect on weapon accuracy and recoil effect also reduced. Det vil si at jeg veldig nøyaktig når jeg skyter, og det føler jeg det matcher meg veldig, veldig bra. Vi har også Hellraiser. Vi ser her. Det gikk litt sånn... Der vet du, Hellraiser starter med en C4 shotgun og Hailstorm. MGL Machine gun? Jeg vet ikke hva MGL, det en machine gunner? Jeg ikke sikker. Så har vi medic. Det greit, start med stim pistol, compact SMG and free medkit. Using medkit on teammates will also apply 25% of its effect on you. Så det ganske bra. Vi har fixer, som som har mule. Start with supply bag and scout rifle. Increase carried ammo capacity for primary and secondary weapons by 10% for all teammates. So a slasher,
Start with stun gun and compact SMG, melee strikes damage on two targets, and do twice more damage when you're not tired. Melee attacks are not slower when tired. Så det ganske bra hvis du liker å komme deg veldig close and personal, tydeligvis. Så har vi Exterminator. Start with Molotov Shotgun. You deal 25% more damage to zombies during swarm attacks. Ok, cool. Jeg velger gunslinger. Det jeg skal gjøre straight out of the box. Vi skal legge på en liten, skal vi se, en liten sånn der lydeffekt her, som gjør at ting blir litt bedre for dere å høre på. Da har jeg gjort det. Bare sjekke at jeg ikke har den aktivert. Da har jeg ikke. Det good. Da allting good. Vi klare. Sånn. Alright. Sånn. Tydeligvis får ikke jeg styr lyden når jeg in-game, så nå må jeg gjøre utenfor spillet. Men det ikke noe stress. Spillet har flere forskjellige... Det en ting jeg følger med å prate om før vi går I gang med Quickplay. Så går på settings. Vi har ganske mange settings. Vi kan bruke DX11 eller Vulkan. Faktisk. Jeg har opplevd det beste ytelse på DX11 på mitt grafikkort. Men du har Vulkan, som egentlig ganske nice. Og alt jeg satt til Ultra her på mitt 980 Ti. Resolution ikke det. Du kan styre også resolution scaling for å få litt høyere internal resolution. Så vi kan gjerne booste den en type 10%. Det ganske greit. Kan booste den helt opp til 200%, men jeg velger å booste den til kun 10% over, nei, ja, over den ytelsen den har. Sånn, vi tar Coop Campaign, så tar vi Quick Play, og så bruker jeg som sagt... Åja, nå vi på den, ja. Nå vi andre karakterer. Vet du hva, det ikke det jeg vil gjøre. Jeg vil gjøre New York, så jeg gjør den. Åja, nå vi forskjellige karakterer. Nå jeg jo gått ut av de karakterene som jeg tenkte jeg skulle velge. Det var jo fantastisk. Jeg vil ha samme episode som jeg hadde, ja. Vi ser, offline... det... Look at that. This is Dr. Alex Gringold. Can anyone hear me? Alex Gringor. Test 24D. This is Dr. Alex Gringold. Can anyone hear me? Det var Jerusalem jeg var I, tydeligvis. Ok, der vet du. Nå vi samme karakter med Daniel. Let's go, gunslinger. Let's go, ready. Sånn. Da starter vi. Jeg har også med meg hjerterytmen min. Den ikke helt på boks, men den skal kunne komme seg oppe på beina snart forhåpentligvis. Vi får se, jeg fikk den å funke I dag, så jeg satser på at den funker generelt. Nå bare venter vi. Jeg skjønner. La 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 la, mens den driver og laster inn. Så kan jeg bare se om jeg får fikse det jeg skal fikse. Fort og gærlig. There's a tiger on there. Jeg vil se om vi får noen liv I den greien her da. Jeg startet opp dette I stad for å prøve det, og det funket veldig, veldig bra. Nå derimot. Så det syk innlastningstid. Jeg vet ikke om det bra. Jeg vet ikke om det bra. Vi bare prøver å starte på ny. Tenker jeg. Så hvordan går det med folk I dag på denne onsdagen? Har noen testet ut det her for før av I chatten? Har du snakket AMD som skal spille også og kjøre veldig, veldig glatt?
Sånn, nå har jeg fått starte spillet på ny. Vi prøver å laste den på ny og se hvordan det går. Det I hvert fall innlastning, så det greit. Det funket, en kjapp restart, og nå vi good. How's it look from out there? Zeke are 300 deep at Greengold's house. We gotta hold for backup. He's dead if we wait. We gotta get him out now. We gotta get him out now. Alright. Dine har ikke prøvd det. Ok, cool. Vi kan heale alle sammen, så det greit. Vi får bare marsjere løst her. Zeke, up ahead. Jeg bytter våpen, skal jeg se her. Liten walker der, headshot, headshot. Ikke så nøyaktig, der vet du. Åh! Come on! Du vil jo ikke ta... Ok, greit, vi kan refille. These checkpoints have alarms. See those speakers? A distraction. Divide and conquer. Affirmative. Clear the compound and place defenses. Så vi har jo silent... Lyd, sånn stille våpen, tror jeg. Du var jo sur. Automatic turret medkit. Already have medkit, refill ammo. Det greit, masse ammo, masse ammo. Vi kan faktisk skifte våpen og sånn. Jeg vet ikke om jeg vil ha det, egentlig. Ok, vi kan sette defense turrets her, naturligvis. Det greit. Other turret live! Let's keep it loaded! Hva det vi skal egentlig? Activate loudspeakers when ready. Det faktisk en horde som kommer til å komme mot oss? Defend the checkpoint. Ok, greit. Skjønner. Alpha, you woke him up. Get ready. Ja, nå vekte jeg, vet du. Dina driver og springer rundt i sirkel her. Hvis jeg kunne komme på oppe til tårnet der, så hadde jeg hatt litt bedre punkt. Point of impact? Hvem det de skyter på? De skyter... Oi, hjelpes! Her kommer det mye zombier! Reloading! Jeg vil se om jeg får kaste en grenade. Cool! Ok, jeg liker det. Jeg liker det. Det veldig mye skade som du kan gi på de zombier her. Det litt kult. De dør jo rett over den greia der. Jeg lurer på om det har noe å si hvis det flere zombier, om de lager på en måte et lite... gjære. At de på en måte får klatre over når det flere av deres egne på de greiene her. Oi, dæven døtte sykkelstøtte. Her en bak deg. Andreas, smasheren. Det ikke bra. Her nede. Ok, greit. Det greit. Dette Horde. Creeping in! I can't hold them all! Watch your fire! Sorry, det var ikke meningen å skyte på deg. Alpha, enemy dispersed. Your route is clear. Ok, ruta clear. Green Colts are sitting duck. Move out! Nei, vet du. Spotted a lurker! Oi, hjelpes! Takk skal du ha. Der ble jeg tatt ut i hvert fall. Kan jeg åpne den der? Heartraten er ikke helt med meg. Det litt sånn kjipt. Bare pløye de ned. Kan jeg komme over her nå? Ja, jeg ser der, vet du. I'm not gonna lie, satellite weapon sounds like bullshit. I'm empty! I saw it test fine. Delta the MacArthur tank. For skiten I hodet funker jo, søren meg ikke. Æsj, nå ble jeg slemma. Jeg ble slemma, folkens. Kom an. Takk skal du ha. Tusen takk. Titt. Burde jeg egentlig ta så... En ting jeg ikke tenkte på var jo gjerne få mer ammo da, før jeg sprang videre. Det noen ammo crates her, liksom? Get inside and board up that door. Kom an. Board up door, barricade. Nei, vet du, nå vi barrikadert oss inne her. Barrikadert oss? Det innenfor. Hva det for noe? Frag grenades.
Scout, skal jeg ta den? Hva kan jeg ta den da? Aha! Ok, det var ganske innenfor. Jeg vet egentlig ikke at det bedre mot en horde. Vi skal ikke denne veien her. Jeg er litt sånn her mørkt spill, men det skal vel kanskje være det. Dette er jo tross alt World War Z. Spillet basert på en bok som er basert på en film, eller spillet basert på en film som er basert på en bok. Jeg er litt usikker. Her nede er det ting som skjer. Jeg hjelper deg opp. Mamma. Er vi good nå? Nå er vi good. Ok. Nå er vi faktisk good. Det er greit, det er greit. Det er fine statuer her også. Innenfor. Jeg tror jeg likte pistolen egentlig først, fordi jeg kan bare... Ja, det gikk ikke så bra. De går ned. De er veldig lett å ta ut, altså, egentlig. Det få skudd som skal til, utenom de der besøksomne. Ja, det har vi. Copy that. Get to the house, fast! Åh, hjelpes. Prepare to defend the house. Sweet. Ok, skal vi se. Jeg vil ha et bedre... Opp her, sier han. Jeg vil ha... Et bedre våpen. Ok, de er nesten på toppen. Combat shotgun. Den der, vet du. Assault rifle! Nå prater vi. Se på den der. Refle ammo. Og så refiller vi medkits. Jeg har faktisk et medkit. Er det mye jeg trenger? Åja, det er en sånn MGL. Det er en type rocket launcher. Eller en granat launcher. Det er jo greit. Vi deployer barbed wire her. Tar vi den der. Kom an. Barcade, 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 barcade. Han der er jo hissig. Han er veldig hissig. Hvor mye skade tåler du da? Jeg tror i bunn og grunn ikke skyte han i huet. Eller prøv å ta av han... Ok, greit. Skal vi opp nå? Trenger du heals? Du trenger heals, vet du. Kom an, der. Kom an, la oss komme oss unna her. La oss komme oss unna her. Det er greit. Take any shot on the screamer. Take any shot on the screamer. Skrikegreier. Jeg gjør sånn. Det er greit. Trenger mer ammo. Kan aldri få nok ammo. Føler jeg. Ok. Cool! Jeg liker det. Jeg gleder meg til Eivind for å bli med. Og vi har gjort det her sammen. Det er ting som skjer oppe. Vet du hva? Jeg går opp, ja. Jeg går opp. Hva gjorde jeg? Defeat? Green gold is dead? Da tappte vi, da. Det er greit. Det er greit. Skal vi prøve på ny, da? Skal vi prøve på ny, eller skal vi starte en ny episode? La oss prøve... Vi prøver det. Vi prøver episode 1, Descent. Så velger jeg, skal vi se... Oh yes!
øksemann. Cool. Ja, da tror jeg jeg jobbet I brandvesenet. Vi prøver det. Det virker som jeg har ikke noe å si hvilken episode du egentlig gjør. Jeg vet ikke. Jeg vet faktisk ikke. Get to the subway skal vi nå. Nå det litt, litt mer sol og solskinn. God damn it, Bunko. I will leave your ass here. Nobody is leaving anybody. They're gonna steamroll the army and then they'll be... Daven. This is our only chance to get out. Not going into the subway. Det sykt mange zombier. We will starve here. The subway is our only chance. We take it to Inwood. Get to the evac center and get the fuck out of New York. Or we die here. I don't like him, but he's right. Jeg får, jeg skal ærlig tatt innrømme, jeg får litt der Left 4 Dead feeling. Det veldig mange som sier det. Starter vi på toppen av et tak, akkurat som I Left 4 Dead. Kom an, åpner døra her nå. Der ja, vet du. Ligger det kropper overalt der, maltraktert og hele greia. Halla, her det mye greier. Dan, you hear me? Hey, what's up? I don't see you guys on the roof. We're going for it. Turn the subway to Inwood. Over. Yeah, really? I don't... Maybe the front's away. Oi, hjelpes du. Jeg vet ikke om det var så smart. Guys? Jeg tror ikke det var så smart. Jeg må utforske det her. Det noe her jeg trenger? Jeg tror ikke det noe jeg trenger. Veldig snappy kontroller, jeg liker det. Det sånn der super snappy liksom. Det gøy. Utforske rommet her da, kanskje? Nei. Det like mørkt som fremtiden min. Cool! Du kan faktisk skyte av zombiene. Alt mulig her, faktisk. Skyte av med hodet, skyte av med armer og bein og... Frag grenades! Boom, boom! Se deg, vet du! Flyr alle sammen. Det liker vi. Zombier overalt. Guts and glory, let's go! Det sykt mye sånn ødeleggelse du kan gjøre mot zombiene. Jeg imponert. Det gjerne ikke ofte at du... at du finner I spill. Let's go! Nei, let's go! Nei, vet du, nå snakker vi! Yes! Yes, chainsaw! Nå snakker vi. Åh, gøy. Veldig gøy. Kom da, zombiene. Kom da, zombiene. Ja, reloading. Her ligger det en liten, ja. Åh. Det gøy. Oi, jeg tror jeg kappa en dama. Det var ikke meningen. Come on, creep. Where are you? Call the elevator. Åh, Gud. Se på det greiene her. Ok, skal vi se. Vi kan refill frag grenades. Jeg har hagle her. Kanskje jeg burde ha det? Primary. Jeg vet hva, jeg tar det. Ta en hagle som primary weapon. Refill ammo. Cool. Får vi ta heisen. Elevator cold. Elevator cold. Ok, hvordan gjør vi det her da? Wrong floor, assholes. Wrong floor. Se på all den ødeleggelsen. Skal dere komme inn? Tusen takk. Se på all den ødeleggelsen her. Da du klar? Alright, alright. Hei, hei, Eivind! Venter vi til Eivind. Der det, vet du! Å, hjelpes, det sykt mye sommer. Vi må nesten begynne her på ny. Hva skal du for noe? Hæ? Hva var det sa for noe? Det sykt mye sommer her. Ja, såpass, ja. Og så får vi bare begynne på ny, med deg med. Ja. Fett. Altså, jeg gleder meg sinnssykt til å teste ut dette spillet her. Ja!
Jeg har ikke testet, jeg har ikke gjort noen ting. Vi fikk kodene, og så du har vel kanskje mer erfaring. Nei, jeg startet egentlig bare opp for å sjekke ut hvordan grafikken var. Du kan bare kjøre allting på max liksom, med ditt skjermkart. Ja, det er det jeg gjør. Jeg kjører Vulkan, og så kjører jeg alt på Ultra. Ja. Så ser det ser ganske sweet ut, altså. Ja, jeg kjører allting på DX11, fordi Vulkan fikk jeg bittelitt verre ytelse med. Ja, du gjorde det, ja. Ja, det var ikke mer enn 5-6 frames, men det er litt sånn der... Ja. Da tar vi DirectX 11. DirectX 11, ja. Skal vi se. Ja, da må jeg bare restarte spillet. Ja, ja. Og så skal jeg ringe deg på Discord, sånn at vi får opp kamera på deg også. Riktig. Da må jeg... Ja. Ja, vi ser om vi får Eivind med oss. Ja. Der er det, vet du. Jeg tror ikke det er noen strøm på det kameraet. Har du glemt å lade batteriene? Ja, to sek. en ting, Eivind. Ja, han er ikke her nå. Tror du det kan bli gøy? Tror du det kan bli kjempegøy? Jeg tror dette kan bli sinnssykt gøy. Der er du. Nå er det strøm på kamera i hvert fall. Nå er det strøm på kamera. Du har ikke vurdert... Det tror jeg du må vurdere å kjøpe en sånn her power adapter, som bare gjør at kamera får strøm hele tiden. Ja, det er ikke noe å vurdere. Det er noe jeg skal ha gjort for lenge siden, men... Ja, vel. Ja. Alright, skrur du på din kamera? Den er på, vet du. Kan du... Nei, den er ikke på i Discord. Der er den på sånn, Discord. Og så har du mye flimring her. Du har feil shutter speed. Okay. Det er speilvendt. Der! Vi må gjøre sånn, ja. Vi må gjøre sånn, ja. Den er fin, vet du. Du kan egentlig ta ned på 50 hvis du vil det. Shutter speeden ned til 50. Hva er det den er på nå? 80? 100? 160? Jeg får ikke ned en 60. Ja, da har du... Da skru den på 100 igjen. Vi tar det. Da må du egentlig sette kameraet ditt til å skyte i 50 fps i stedet for 100, nei, 60. Tror jeg. 100. Det funker. Det funker, vet du. Det funker. Funker dritt da. Det funker, funker. Skal vi se her nå. Skal vi få deg med. Jeg skal bare få allting opp her. Sånn. Jeg må få noe skarpere objektiv, og så må jeg jo også ha noe videolys nå ganske snart også. Ja, Aperture, den jeg bruker, den lille boksen. Den er ikke så dyr. Ja, riktig. Nei, den har jeg. Den er ikke bra nok. Synes du ikke det? Nei, altså. Jeg ser. Oi. Jeg synes den er kjempegod. Hjelper ikke så veldig mye. Eller hur? Skal vi se. Kamera, Eivind. Sånn, nå skal vi se. Nippon der. Ja, det var det jeg måtte gjøre. Stemmer. Gi meg to sekunder her nå. Skal vi se her nå. Jeg må gå inn i... Nei, det var... Appearance, skru av hardware... Ok, nå kommer jeg straks tilbake. Sånn. Der. Der er du! Ja da. Skal vi gjøre det vinduet litt større, så det er mer å gå på, sånn. Og så skal vi legge på... en sånn, og så skal vi legge på en... sånn.
Nå skjer det ting på streamen her, folkens. Oppstarts... Ikke oppstartsproblemet, nei. Alexander, hei, hei. Vi skal bare få Eivind med på kamera her, så... Han hadde ikke mulighet til å gjøre det før vi på en måte startet, så det blir litt sånn her... Bare gjør det nå mens han her. Men det ikke noe stress. Så her vet du, perfekt. Nå vi Eivind med oss. Ja da, det god stemning. Nå det god stemning, nå blir det god stemning. Sånn, skal vi se, vi legger deg der, og så gjør vi sånn, og så gjør vi sånn, og så drar vi deg helt over. Det, altså, jeg har ikke fått sett på streamen siden vi, siden du, eller jeg har ikke fått sett på streamen når du startet å streame. Ja. Så jeg vet ikke helt hva du har pratet om, men i hvert fall det... Det var vel noe ganske lignende som Left 4 Dead, var det ikke det? Mange som har testet det, er det ikke det? Ja, det er veldig mange som melder at det minner veldig mye om Left 4 Dead. Og jeg har fått samme feeling. Jeg bare drar det sakte rolig over på andre siden nå, så går det litt sånn sent, men det går fint. Hvis du ser på streamen nå, så ser du at du sklir sakte, men sikkert over på høyre siden av skjermen der. Ja, ja. Merker at det blir en svimmel. Ja, du blir det, ja. Jeg skjønner. Ja. To sekunder, må jeg ta og hente noe her. Null stress. La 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 la. Nå seiler Eivind over på andre siden. Boom. Sånn, perfekt. Her er vi. Sakte vi så slipper whiplash, akkurat det vet du. Se der vet du folkens. Nå er vi good. Det er jo sånn. Cool. Alright, alright, alright. Alright, alright. Skal vi se. Co-op campaign. Jeg er invitet deg til party, tror jeg. Kanskje du har det. Skal vi se her. Sånn. Veldig enkelt å invitere. Veldig enkelt å kunne motta ting her. Får jeg close? Ok, greit. Vi gjør sånn co-op, vi tar offline, cannot play offline. Ok, så vi må spille online. Jeg skjønner. Vi begynner på episode 1, føler jeg. Og nå må han automatisk ha med flere personer. Ja, det må vi jo, for at vi er jo, må jo være fire personer, no matter what, er det ikke det? No matter what? What? Ja, ja, da får vi være fire personer. What you twats. What you twats. Sånn. Ok, er vi good? Er vi good? Er vi ready? Hvem er jeg, ja? Der er jeg. Ok, ja, ja. Greit. Customize, hva er dette for noe? Oh, ja. Edit class, you develop class by playing, unlock perks, bla bla bla. Ja, god stemning. Det er mye action. Mye, veldig mye man kan... Trykk på det. Jeg trykker på ready, ja. Nå ble jeg sånn superstresset av alle som satt og ventet her. Og de har allerede begynt, de, ja. Jeg skjønner. Så de har allerede på en måte kommet seg inn. Nå kommer Bunko has left the game. Hva vil vi se her. Er du med meg? Ikke helt opp nå. Driver den laster inn? Ja. Ok. Sånn ut. Nå er jeg... Nippon has joined the game. Ja, ja. Nå er du her oppe, vet du. Find a way down through the building. Yes. Nå blir det bra. Nå blir det bra. Ah, de driver og utforsker. Kjempebra. Bare så dere ikke tenker på at hvorfor jeg har hodetelefonene på selve øret. Det er på grunn av at jeg har noen barn som er våkne. Jeg skjønner. Bare, mens de er våkne, så må jeg bare ha litt kontroll. Ja, men det er lov. Å, faen, ditt. Sånn er det å være foreldre, er det ikke det? Jo. Men det kommer en zombie på tak. Å, det kommer! Eivind, du må komme deg ned. Jeg kommer ned. Du må komme deg ned. Hello, team. Hello, team. Ok. Skjøy teamheten min, ja, men det går fint. Well, yeah, ok. Oi, hjelp, her kommer det. Ja. Har du mulighet til å velge våpen med en gang?
Ja, altså, nei, altså, jeg fant den. Oi, hvor er du fant den? Jeg vil også kanskje ha den. Kanskje ikke mulig til å finne den? Åja. Men... We got a creeper close by. Man kan jo bare ha ett, man kan jo bare ha ett våpen her, da. Nei, du har to, tre våpen. Og et heavy, en light og en pistol. Jeg kan bare ha pistol og hagle. Ja. Jeg kunne ikke ha... Nei, sånn sett, du kan kun ha ett... ett primary, ett secondary, ett heavy. Ja. Men der må vi jo ta ut, han tok ut. Lett som en plett. Ja, han døde ganske fort. Jeg ble hagle her, vet du. Descend to the ground floor. Ok, da må vi aktivere heisen. Det er greit. Her er det noe greier. Her, vet du. Her, her er hagle, vet du. Her snakker vi. Åh, shotgun. Den skal jeg ta. Ja, ikke sant. Refill frag grenade. Sånn. Han der var stygging. Jeg trenger ammo, jeg. Kjører vi på, okay, gutta. Så. Oi! Jesus! Kom an, Eivind! Jeg reloader. Han var full av gass. Han var full av gass. Du må ta ammo. Du må ta ammo. Jeg har gjort det. Tror jeg? Nei, det har jeg ikke. Å, oh, Gud. Jeg tar skade her nå. Ammo full. Jeg er greit. Hvor er der? Det er mye gass her. Han har litt gas i magen. Litt sånn som meg etter å ha spilt Spice Nudler i går. Fader, jeg må ta hjelp med sensene mens jeg sikter. Ja, nei, du kan, du har kun én sens. Det er egentlig veldig fint. Ja, nei, jo, det er aiming sensitivity X og Y. Nei, det er controller. Camera. Nei, bare camera. Har du aiming X og Y? Sensitivity. Vent da, skal vi se. Mouse sensitivity. Camera, ja, fordi du har mouse sensitivity, så har du controller sensitivity. Ah, ja. Alt under er controller sensitivity, og så har du én muse sensitivity. Ok. Jeg er stille. Ok, har du... Men har du spilt dette her én gang, eller? Nei. Uten meg? Nei. Nei, ok. Det har jeg ikke. Jeg kommer hit til jeg sa avslutte her. Oi. Assault shotgun. Assault... Yes. Fant jeg assault shotgun? Ja, ja, ja. Nei! Holy f... Oi, oi, oi. Den er nesten som Eva. Vent da, er det den du har på deg nå? Få se. Snø her rundt. Så rett bak deg. Oh, fancy! Det er bare 50 kuler. Ja, ja, skyt i hodet. Men den er akkurat som den der på... Apex. Ja. Eva, den der shotgun. Og der er den også. Sølt shotgun. Det er tredje våpenet ditt, på en måte. Take it. Heavy. Yes. Det blir jo bare bedre og bedre. Det blir jo bare bedre og bedre. Er vi sniper også? Crossbow. Ja. Ammo full. Equipment full. Kaster en granat her, da. Gjør det. Snakkes på land! Oi. Nå er de sure, vet du. Oi, hjelpes! Kast granater! Oi, hjelpes! Jeg tar mer granater. Oi. Kom an, ta mer granater, ta mer granater! Men vi har folk her også. Åh, se på alle zombiene som bare flyr av gårde! Åh, det er så pent! Det er så pent! Jeg liker det. Det er så fett, da. Det er så at de klatrer og hele pakka. Det er dritkult. Du så filmen, ikke sant? World War Z med Brad Pitt. Ja. Så, nå gikk jeg tom, da. Så. Jeg prøver å skyte i huet. Da er det tålet minst. I et skudd, så er det død. Som regel. Vi har jo ammo. Oi. Du er en suring. Du er sur, da. Hjelpes. Åja, friendly fire. Sorry. Jeg vet ikke om vi har friendly fire. Jo da, tydeligvis. Åja, du kan kun... Du kan ikke laste om... lade om heavy. Du har kun så mange kuler på heavy. Så kasterne rifler deg. Ja, det blir det. Mm? Hvordan det var? Han kaster jo riffla fra seg. Oi, hjelpes! I almost dated. Titi.
Thank you. Oi, her har vi en compact shotgun, secondary. Ja. Ok, ja, vi må ned og hjelpe han der kompisen. Hvordan? Ja. Reach. Du kan crouche med, det er helt vanlig standard FPS-kontroller faktisk, det er egentlig litt kos. Combat shotgun. Jeg kan ikke... Uff. Oi, det var enda mer kos. Det var kjempekos. Already med kits. Nå er jeg en liten M16. Eller M4. Dette er kos. Ja, vi må sette opp, han gjør det, han setter opp sånn der, ja. Setter opp... Konaki prøver å sette opp den der equipment-greia si, holdt jeg på å si. Det er så mye goodies å velge mellom her. Her er auto-turret. Jeg har lyst på SMG-ene, kanskje. Jeg vet ikke, begin battle. Er vi klare til å begynne å kampe? Jeg må sette meg auto-turret bare. Åja, dere har løpt videre. Ja, nei. Det er så mye lang tid på å finne våpen her. Vi har egentlig ikke løpt videre. Vi er her, vi er. Jeg har bare satt opp en turret. Okay, begynner å skyte opp allerede. Oi, hjelpes, hva er det jeg ble tatt med nå? Oi! Oi, se her da. Nei, kommer de gjennom? Kommer de gjennom? Den der er hissig. Den der er skikkelig hissig. Men når vi går tom for ammo, hva skjer da? Du må reloade. Det ligger sånne ammo crates overalt her. Og du gjør det, ja. Ja. Det er ikke noe stress. Ok, nå begynner de å komme over her. Jeg kunne så så mye han får gjort den der... Skjønner de, det er kun så så mye de får gjort. Det er turret da. Trekk meg tilbake. Hvor er det vi får tak i ammoen? Det skal ligge litt rundt omkring egentlig. Kanskje opp her lå det. Ok, skal jeg se. Her oppe ligger det. Tre. Jeg tror jeg pinget ammo her nå. Oi, kaster det granat. Var en zombie der. Du pinget ammo. Hvordan kaster du granat igjen? G? Jeg har tatt det på F, men det er vel G. Equipment er det. Åja, det er musetasten. Se der flyr alle sammen jo. Jeg liker det. Oi, der er en suring. Bak deg, Eivind. Bak deg. Der, ja. Dan, can we make it across to the subway? Sweet. Konaki trenger heals. Konaki. Hisse gjeng. Ja, det er sykt hisse gjeng, Mini. Det er sikkert visst. Ammo her oppe. Yes, det var det jeg prøvde å peile deg inn på. Ja, riktig. Det var der vi var i stavet. Yes, sir. Nå er ikke noe heavy våpen her. Nå er jeg kun... Ok. Hva med Konaki? Hva er Konaki? Konaki, heal up. Alle sammen heal up. Use silence weapon to avoid distracting enemies. Bruk pistolen din. Primary. Vi skal heatport reach. Get to the service station. Ok. Går vi sent og rolig. Ja, vi fortsetter å bevege oss. Kom an, folkens. Nå kjører vi på. Bra, ok. Jeg har skyttet den i skolten. Det er han her, hvis han dør han tydeligvis. Man har ikke bare pløyer på han. Vi har løpt dere ut, eller? Ja. Ja. Fikk jeg litt sånn der Division-feeling her, ja. Third person. Blant annet. Greit. Skal vi ha silence weapons, eller skal vi faktisk bruke... Jeg vet ikke hva de bruker. Om de bruker faktisk... lyd på våpenet sine. Nei, de bruker silenced. Ja, han bruker jo ikke det, han bruker hagla nu. St-
Stop shooting, sier han. Kan da ikke bruke hagle, vet du. Det hjelper ikke, det. Det funker ikke, det. Bak oss. Han der må vi ta. Spring, Eivind! Spring inn døra. Jeg tror ikke han får til å komme inn. Jo, det gjør han, sør meg! Han er nede. Rifle ammo. Her kommer SMG og assault rifle. SMG er veldig grei for den her... Ja, stille plasser. Ja, ikke sant. Da må vi nå reach begge sider, faktisk. Ok. Her kommer det bak oss. Ja. Sjukt mange her. Oi da. Han fløy. Innafor. Hvor han den siste? Vet ikke, jeg vet konakken dere springer over der. Vi jo ikke samkjørt i det hele tatt. Nei. Kanskje vi skal følge han da? Ja, jeg tror vi får gjøre det. Springer og går som en hodløs kylling. Kazumi crew er også helt på bærtur her. Ja. Splitter opp da, tydeligvis. Nå kommer hun tilbake igjen. Ja, det gjør det. Samme her, det er en crate her borte. Prøv å få lukke opp den. Open. Ok. Supply crate. Supply crate. Ok. Greia, vi skulle samle de igjen. Før vi går videre. Deliver crates. Her død. Bra. Jeg var på toppen her, han død nå. Oi, hjelpes. Det var jeg. Hissige zombier der. Ja. Jeg kan ikke stoppe å skyte når det begynte å skyte. Bare en måte å gjøre det på, fortsette. Oi, hjelpes. Hvem er det som er nede nå? Skjøt han foten. Ta han ut. Sånn. Konaki er også reach, ok. Nei, oppe der borte er det en. En igjen har vi. Kodeløse kyllinger, det er det vi springer rundt som. Kan ikke hoppe i spillet da. Hmm? Man kan ikke hoppe i spillet. Nei. Jeg skal ikke bortover der jeg er. Men det er ikke et sånt spill hvor jeg føler man må hoppe. Man bare volter over ting som er helt ok. Det er sant. Skal vi hoppe, eller? Nå må vi komme og bo i toget. Skal vi på toget, da? Nå skal vi på toget. Oi, shit! Get on the train. Oi, det hodet eksploderte. Ja. Skyter alle beina her med hodet. Kanskje vi egentlig burde bruke silence guns? Fy søren, jeg driver glitcher. Bare glitter side og side sånn fortløpende. Ah, ja, sånn da, ja. Glitcher du? Jeg glitcher ikke. Eller jeg merker ikke noe i hvert fall. Nei, zombiene glitcher frem og tilbake. Ja, sånn, ja. De bytta side med å stikke inn hodet på, i togvognene på. Ja. Ok, så hva var det vi gjorde nå? Tok vi sånn story? Tok i første episode av... Første del av første episode.
Så der da, du drepte nesten 400 da. Jeg tror du kom helt nederst. Altså har jeg most explosive kills faktisk. Jeg er ikke most headhunter, jeg er bare 35 headshots. Take least damage taken. Gunslinger. Hvis du bare klikker deg gjennom alt, hvem er museklikker deg gjennom alt, så er det gøy. Ja, ja. Ble i hvert fall over level impact grenade fikk jeg nå. Mm-hmm. Går opp i levelet på flere forskjellige våpen nå, ja. Ja. Det er jo kult. 150 credits. Greit. Ready? Ready. Let's go. Jeg liker lydene på menyene spillet her, sånn at punchen der. Ja. Jeg gjorde også det. Åh, det er gøy. Nei, dette er kult. Dette her var veldig sånn... Jeg elsket Sea of Thieves. Jeg elsket Left 4 Dead-spillet. Du har sett Sea of Thieves, ja. Nå kommer jo, kom jo One Year Anniversary på Sea of Thieves rett rundt hjørnet. Hvis ikke det har kommet nå? Nei, det kommer vel i løpet av... Er det ikke denne uka her? Jeg vet ikke. André, hva skjer da? Ser det som det nye gaming-helgespillet? Ja, det vil jeg tro. Det vil jeg tro, André. Dette var gøy. Dette her er veldig gøy. Det kjører ufattelig bra også. Du trenger ikke en heftig PC for å spille her. Man gjør forslået ikke det. Hva er det for det? Dette er andre Survivors? Nei, det er de som var på toget som kjørte frem. Ja, andre Survivors er det kanskje sikkert. Jeg vet ikke why the train stopped. Vent da, jeg må bare fikse den aimen igjen her. Sensitivitet. Sånn. Der, ja. Jeg har min på 6 på sensitivity. Ja, jeg hadde min på 6, men jeg tror jeg må ta min på 9 faktisk. Er den for lav, for eller? Å, jeg må liksom navigere med meg rundt omkring hele tiden. Ja, det er vel kanskje fordi jeg er vant med CS. Men det virker ikke som at dette med lydløse pistoler har noe å si, altså. Jo, jeg tror det, egentlig. Tror du det? Ja, ja. Check around for the switch. Check around for the switch. Ok, jeg fant den. Hurry, hit the next switch. Hit the next switch. Okay. Der, ja. Kan vi komme oss inn her? Det er veldig, veldig gøy. Vi finner flere switches. Her er en crate. Der er nede en switch. Activate 3 switches. Ja, takk. Ok, next switch er her i... Er det i første etasje? Nei, det er øvre etasjen. Okay. Her oppe. Andre etasje. Oi. Du må... Du har, jeg har 50 sekunder. Ok, der er jeg. Nei. Hvor er neste? Konaki er på saken, ser det ut som. Jeg kan ikke sprinte. Oi, hjelpes. Okay. Her var det mye zombies. Springer. Kommer. Så dere er der, ja. Ja, det er helt sykt med zombies her. Ja, jeg tar mye skade. Det er ikke minst skademann her nå, i hvert fall. Det er jeg ikke. Holy crap. Ja, ja, det er greit. Sånn. Tok ikke så mye skade, men det var sykt! Hvordan er grafikken? Grafikken er veldig rolig. Det er kanskje egentlig litt for mørkt. Jeg tror jeg skal skru opp litt. Spillet sier at... at altså gammaen på det greiene her. Vi kan ta den litt høyere, fordi det er tre sånne not visible, barely visible, easily visible. Jeg føler det er litt for mørkt. Men det er ikke like pent som Division, det føler jeg. Men det er fortsatt veldig pent. Hva står vi skal opp her? Assembly. Oi! Oi, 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 oi. Jeg vet det. Nydelig. Sånn. Assemble.
Jeg skal samle. Interact. Det betyr at alle må være samlet, da. Ah, ok. I do not like it in here. Let's make it fast. Jeg liker meg heller ikke her, helt, ikke? Stevie, we've reached some kind of station. Oh, my little hatchlings have reached the sea! There are two controls over there. Zombies. Use the one on the right. Bare gå for hodene sakte med den stille Konaki. Bare pløyer gjennom hun. Eller han. Jeg vet ikke. Det her er ikke... Det her er ikke måten å gjøre det på, da, vet du. Snakkes, bang, bang. Jeg ser, hvor er det? Oi, ok. Skjønner. Jeg har ikke mer granater. Skal vi ha mer granater? Combat shotgun, let's go. Var ikke den vi la? Ja, slutt nå. Oi da. Feil våpen. Jeg gjør sånn, jeg kommer hit. Oi da. Det går fint, det. Stå litt stille, bare ta det helt med ro, mens Konaki går rundt med marsjetten. Nei, vet du. Nydelig. Marsjettekill her, vet du. Activate door panel. Oh, rocket launcher. Don't mind if I do. Den kan være brukbar. Hva så for noe? Kan til rakettkaster. Åh, ja. Oh, shit, ok. Eliminate, her kommer det folk, vet du. Ok, shit. Ja, det gjør det. Ta den. Så tar jeg den. Sånn. 8 skudd på den greia her. Da. Holy crap! Oi. Ja. Det er ikke noe kjære mor her. Hjelpes! Her er det mye zombier. Sweet! Hvem er det som er nede? Eliminate. Ok, jeg skulle hatt mer eller sånn. Oi, her kommer de baksida også. Ja. Ah, bak meg. Jeg springer. Også veggen her. Ja, det er overalt. Shit, jeg har null ammo. Jeg har seriøst null ammo. Spar på ammoen din. Var det null ammo på den alt? Ja. Det er veldig gøy ut. Her er det ammo. Fant ammo? Ok, sweet. Inni det hytta. Ja. Hva skal vi se? Det burde kanskje være... Er det den vi burde hatt den for noe, kanskje? Den var jo ganske god så lenge det. Den var egentlig ganske god. Gun is a gun. det er så gøy. Da kommer det noen halvnitt fra her, altså. Det tror jeg ikke de vil... En liten ussel zombie som kommer springende her. Oi, Gud. Lurer på om de tar noe skade når de hopper ned. Her kommer toget. Ja, her kommer toget. Oi, der er kameraet mitt. Yours is the push buttons. Find a route to the other side. Ok, assemble hit skal vi nå. Skjønner. Ja. Spill er veldig... Jeg liker at spill er veldig sånn klar og tydelig på hvor du skal gå og hva du skal gjøre, liksom. Det er ganske nice. Oi, her er en sniper rifle, faktisk. Nå er jeg ikke så veldig godt ut av alt om seg. Let's check out that big vent.
Come on, team. Assemble. Du, jeg viser å gå inn her. Nei. Det må du. Fan's still on. Looks like we got a control panel here. Weirdest subway station I ever saw. Vent da. Så rolig. Like just... Nei, jeg trenger ikke. Jeg trenger ikke. Spar det. Ja, jeg spar det til jeg... er helt nede og kjører. Spiller minnet meg også litt grann om Warhammer. Warhammer? Ja, er ikke det det tre? Jo, Warmentide. Jo, jo, jo. Oi, shit. Vent da, vi kunne egentlig ha slått dem. Ja, du kan vel egentlig det. Ja, du har machette. Ball coming in! Oi, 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 han er vekket da. Han er vekket da. Hva er det? Ja, jeg vil skjønne. Oi. Det er gøy! Åh, jeg digger det spillet her. Jeg vet ikke om dere som ser på kan skjønne liksom hvor gøy jeg synes det er. Jeg storkoser meg. Jeg bokstavlig talt storkoser meg. Ah, det er gift der nede. Spread out and look for the cage. Ok, search corpse. Neutralized. Find the key. I just frisked a dead guy. Zeke don't seem to give a damn about the gas. Ok. Don't seem to give a... Eivind må få det på Xbox, sier André. Da han vil se for meg. Se for meg. Jeg ser det for meg under akkurat på lyksen i stedet for å løpe vekk fra dem. Så løper de mot dem og prøver å drepe dem. Eller, altså, jeg gjør det ganske bra nå da. Hogger løs, men jeg tar mye skade, så jeg må komme inn her. Åh, ja da. Kom til mama. Poho! Kom her med motorsag, jeg. Gjør det. Ja, nå snart trenger jeg helse. Den var nice. Ja, motorsaget er fin. Jeg har aldri sett dere. Ja, altså, det her er fett. Dritfett. Jeg ser en creeper! Jeg så en creeper, sånn. Ser han ikke enda. Oi, hjelp! Jeg har blitt tatt ut! Jeg har blitt tatt ut! Hvor er du? Hvor er du? Jeg dør. Jeg er oppe. Kommer, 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 kommer. Jeg dør nå. Neida. Nei. Nå må du reste meg. Det er en creeper rett inne her. Han er ganske stygg. Jeg vet det. Sweet! Ti, ti. Sånn, nå kan du hile meg. Trenger du hils? Nå trenger jeg hils. Nå er jeg definitivt en sånn der... Den som ikke tar minst skade på... Here they come, sier han. Hvor kommer de fra? Jeg vet ikke hvor de kommer fra nå, vi får bare gå ned og sjekke. Det er ikke noe morsomt, altså det eneste som blir kappet av det her er bein, altså. Det er ikke noe mer enn det. Men du kan i hvert fall eksplodere hodet deres. Kjipt. Jævlig kjipt motorsøk, ass. Katastrofe. Katastrofe. Hva er det som... Det er et eller annet her nede som bare... Gir mye skade, jeg skjønner ikke. Søker han der. Den gassen her er ikke safe. Å, hjelpes! Hva er det som skjer her? Jeg må løpe ned, jeg. Nei! Er jeg død nå? Nei, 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 du må bli stressa. Jøsse navn. Ok, cool. Vi tar og healer han der. Du trenger jo heals. Ja, ja. Da-da-da-da-da. Et eller annet her vi må søke. Ikke han søker det her. Skal vi ned? Keep it down. Keep it down. Ja, det er... Det er gass nede. Det er gass, se. Enda.
Den er litt farlig. Ok, så vi kan ikke gjøre noe mer med det vi. Vi må bare løpe gjennom, vi. Ah, shit, jeg dør jo av den gassen. Ja, du gjør det. Jeg har dritig til heal. Dør forstår jeg ikke, men du tar veldig mye skade. Jeg gleder deg til crossbow. Ja, jeg kom over crossbow, men jeg hadde ikke lyst til å ta den. Da kommer det dritmange her. Ok. Oppe. Oppe? Ja. Bang, bang. Eller jorda. Ja, det ser ut som vi er good. Activate ventilation system. System. Ok, der. Hvem er det som driver og lager mye lyder her nå? Husk at du kan byte side på karakteren din også. Jeg må ikke ta det. Du er nede. Sånn. Okay. Da ser det ut som at røyken forsvinner, giften forsvinner. Explosive arrows, Nei. Jeg liker hvordan ting ser ut. Skal jeg inn i tunnelen her? Ja, du har lite heals, du har lite helse. Ja, du har veldig lite helse. Her, ja. Nei, skal se. Medkits og sånn? Oi da. Åja. Se her, vet du, se så dumme de er, de kan ikke komme ta. Nei. Jeg vet ikke, forstått. Si for hvis du finner sånn der heal-spekk. Jeg trenger det immediately. Oi, de dropper da. Jeg tror vi bare kommer oss opp. Kom an. Bare kom oss opp. De faller som fluer rett ned i vannet. Ja, de gjør det. Oi da. Nydelig. Jeg skulle ønske at det spillet var litt mer gore. Det er jo sykt mye gore. Ja, men litt mer biter som faller av, ikke sant? Ja, men du åpner jo opp folka. Det er jo liksom, du ser jo at magen blir jo revd oppe, huet blir splittet i to. Bare 7 skudd igjen, ja. Det er jo ikke bra. Bak oss, masse bak oss. Ja, bare kom dere av gårde. Exit the tower and close the door, ja. Oi, åpne fra. Den er min! Der nede. Come on, baby! Dette går bra. Se, så flinke vi er! Ja. Det er god stemning. Null problem. Litt rann hektisk, men... Health pack. Kom igjen. Hvor er health pack? Åja. Det er, vet du. Trenger mer ammo her nå. Uff. Dette er gøy. Yes, sir. Da vet du, liten spray. Jo, men det er bra. Battle rifle, eller skal jeg ta assault carbine? Jeg vil ha assault carbine. Oi, en vektor. Ja, det var den jeg fant. Den tror jeg kan være kult. Everybody, check this out. Er det noe mer? Oi, altså der.
Er det noe mer spennstig her? Nei, men det er granater her borte. Ja, jeg har det. Hey, to. Look at this. You see that vent? Train could be on the other side. Train could be on the other side. Okay. Vi kan pinge. Det kan vi kanskje. Hva er det? Jeg vet ikke om det driver på meg. Jeg skjønner ikke hva Pompei driver på meg, holdt jeg på å si. Pummi. Silencer har ikke noe å si. Jeg driver å skyte på zoomen nå. Ingen legger merke til noen ting. Ja, nei, du burde ikke gjøre det. Det er veldig bra. Men nå er det noen som er hissige her. Nå er det hissig. Nå er det veldig hissig. Nå kommer de... Ja, ja, nå kommer de som søren. Det er masse krydder her nå. Ikke så veldig mye egentlig, men det er bare litt. Ganske safe å være her oppe egentlig. Ja, absolutt. Oi. Den kan ikke eksplodere, nei. Boom. Oi. Han kom bakfra. Shit. Holy fuck. Hvor er det du er nå? Oi. Titi. Hazmat dead. Og så politimannen der også. Her er Hazmat. Vent da, vi mangler en person. Jaha, jeg vet ikke hva han driver på med. Jeg kommer ikke opp dit. Nei, vi får ikke til å komme opp, men vi må egentlig bare komme igjen. Å faen. Han er disconnectet, han er død. Eivind, bare spring. Så. Ok. Her er Famas. Bullpup rifle. Assault shotgun. Eller bullpop. Det må jo være ganske bra. Vil jeg ha salt carbine? Eller vil jeg ha bullpip? Ok, nå kommer de... Don't have... Ok. Det er sykt target practice her i hvert fall. Ja, ja. Det er sikkert visst. Ja, du kan styre de greiene her også, ja. Ja, du kan det, ja. Piling up to our level. Woo! Come on. Get your ass over here. Hey, hey. Hva slags våpen er det? Assault payload rifle. Den skal jeg ta. Takk så. Keep them off the train. Gas bag. Oi, shit. På toget, masse. Ja, jeg har ikke ammo, jeg må finne meg mer ammo. De står fast. Hvor er det mer ammo da? Kan jeg plukke opp medkit? Takk skal du ha. Her er ammo. Sånn, ja, nå blir det bra. Frag grenade, sånn. Det ser ut som den... Den ligger i en medkit på bakken her. Jeg har... Det jeg trenger, holdt jeg på å si. Oi, hjelpes! Ok. Det ligger en medkit på bakken her. Det var ikke så mange som døde der. Jeg må inn og refill det.
Det blir nesten da bare heavy machine gun her der. Zombies are breaking into the train. Kan noen komme og hjelpe meg, eller? Skyte meg? Eller sånn at jeg ikke blir skutt? Jeg klarte å skyte deg. Vent da, fordi her kan jeg bruke den her. Så er det en annen machine gun på andre siden også. Jeg så det. Hvis vi får til å komme oss en på hver side, så hadde vi gjort det lett, tror jeg. Jeg tar den. Eller du kan. You think? Open up, Stevie! Swarm eliminated, swarm eliminated. Okay. Hallelujah! Oh, the day of miracles has come! Well, thanks for the assistance, my darlings. I'll see you later. You can't leave us here! Son of a bitch! Take him high out! High five! Whoa, whoa, Jesus! Honestly, Eivind, du må se kamera som er high five. Now hurry up and get the bloody train! Victory! Victory. Da fikk de den i hvert fall. Jeg tror jeg er øverst. Jeg tror jeg er øverst. Eller andre plass. Ja, vi får se. Jeg vet ikke hva slags plass jeg kan ligge på her. Nei! I just feel it. Nei, andre plass. Ja, greit. 500... Most melee kills, faktisk. Aided most players. Åja, se der. Most headshots. Åja, 42 headshots fikk jeg. 270... Jeg ligger høyt oppe, tydeligvis. Least damage taken. Det er... Ja. Andre plass. 7 damage bare. Ikke gærlig altså. Nei, det var gøy. By the way, jeg fikk jo Galaxy Budsa mine i posten i dag. Ja, gjorde du det? Det er ganske sweet. Det må jeg si. Det er god lyd. Ja. Nå er pre-order bonus. Når du fikk jeg, når du foranspestilte S-tid. S-tid. Ja. Riktig, riktig. Så det må jeg si, det var ganske innenfor. Ja, ja. Skal vi se... Ok, husk at du kan bare klikke videre, bare klikke på skjermen. Ja. Sånn, nå er vi videre. Jeg er gunslinger, hva er du for noe? Jeg er også gunslinger. Slasher. Exterminator. Det var customized classes, ja. Impact grenade, ja. Power nap, and equip weapon that's automatically reload after 10 seconds. Den er ganske nice. Kan jeg ta den også på gunslingeren? Ok. Frag grenade explode on impact. Jeg vet ikke om jeg vil ha det. Jo, kanskje jeg vil ha det. Nei, jeg tror jeg tar vanlig frag grenade. Så kan du weapon customize våpen ditt. Ja, men jeg skjønner ikke hvordan man kan gjøre det. Du kan unlocke flere pistoler. Oh yes. Kan man det? Ja. Weapon customization våpen. Ja, ikke sant? You don't have enough. Bundle, er det... Jeg har ikke noe currency. Feels bad. Insufficient founds. Feels bad, man. Det er kult. Ja, det er ganske kult. Sånn. Det er ready i hvert fall. Lobo bundle. Jeg vet ikke hva det er. Lobo bundle. Nei, i hvert fall, jeg er litt sånn enig med det André... Dim sier på grafikken at du ser veldig den der Division-grafikk, altså. Ja, jeg bare føler det kjører bedre enn Division 2. Ja, det gjør det. Det gjør det. I hvert fall på PC. Mm. Hadde vært på konsol, så hadde nok begge to kjørt ganske likt. Men jeg tror ikke jeg har så mange... Jeg tror ikke det er så grafisk krevende på en måte. At det er... Ikke på det spillet her. Det er mye mer enklere grafisk. Det er det. Crossbow. Jeg kan ikke gjøre noen ting, bortsett fra... Nei, du må få poeng, tydeligvis. Ja. Jeg så det nå at jeg trenger poeng. Poeng? Poeng.
Trenger jeg peng. Nå er jo Avengers Endgame kommet ut også. Ja. Jeg har lyst til å se Captain Marvel. Vi har jo en felles kompis som så på den nå, så kom jo brannalarmen. Det suger. Se da, det jeg tenker nå er, hvis det hadde vært Division 2, så hadde det der vært mye mer grafisk. Det hadde det. YouTube stream, sier Cats i chatten. Stemmer det, stemmer det. Hver en onsdag så er det YouTube stream. Hver onsdag klokken 20.00. Klokken 20.00. Men folk må bare følge oss på utsiden av YouTube hvis du følger, på det, følger for det. Du finner meg på Daniel Lange, link i beskrivelsen på Twitch. Og så finner du Eivind hvor? På Twitch. Nipon med tre i'er. Sånn som ja. Navnet hans er N-I-I-I-P-O-N. Supert. Det er en god stemning, skal vi se. Jeg så noe bak her. Nei, jeg kan ikke gå gjennom der. Jeg ikke. Man valgte over. Ja. Jeg synes jeg så noe man kunne ta. Ja, ja, jeg tok den. Jeg tror det var... Da er vi alle sammen. Ja, det var frag grenades, tror jeg. Kanskje det? Hva er det? Oi, hjelpes. Hvor løper de fra oss? Jeg vet ikke, de springer og går til noen andre... Andre tullinger som er her på plass. Kanskje det? Så min der du springer... Jeg synes, altså, det her... Jeg føler det her perfekt jeg, for et sånt type spill. Hva da? Grafikken? Ja, ja, ja. Nå har jeg skuttet en arme. Hopp, den tar jeg, ass. Rocket launcher. Launcher. Dere vil dele opp like her mens jeg står. Ja. Kjempekos! Den fikk jeg lyst til å se filmen igjen, faktisk. Jeg har sett på den lenge siden jeg har sett den. Ja! Den var sånn sinnssykt bra, men... Men det var en gøy film. Det var ikke noen... Ja. En sånn gøy underholdning, hjernedødunderholdning, liksom. Ja. Det synes jeg. Fordi, det er vel basert på filmen som er basert på en bok, eller noe sånt? Ja. Jeg husker ikke. Eller så er allting basert på boka. Jeg er litt usikker. Er det crossbowen? Jeg tar den, ja. Du tar den. Skal jeg ta den, ja da. Crossbow, hvordan er det den der? Ja, pang, pang. Jeg tar faktisk SMG, da. Jeg lurte på den, ja. Nei, ikke skal jeg da. Nå har jeg gjort det, vet du. Nei, jeg tar SMG'en, ass. Vet du hva, jeg må gå tilbake til SMG'en, jeg, altså. Oi. Eller hagle. Du er død. Here they come! Nå tar du og refill hele tiden. Ja, nå tar du og står i utgangen her. Kom da! Jeg vil ha assault rifle! Jeg vil ikke ha det greiene her! Gas! Oi, hjelpes! Ok, bort med seg. De lager så sykt mye lyder. Oi, nå skjøtter jeg deg igjen. Ja, men det er ikke noe friendly damage. Nei, jeg vet ikke. Nei, det er ikke det. Det kommer sånn der, oh, who shot me, liksom. Ja, ja, men det gjør de left for dead også. Ah, ok. Vi har en spiller som står helt rolig her. Ja. Mamma hans lurer sikkert på hva den driver på med. Nei, det er Velde, er det ikke? Det er en ny player. Velde 78 er en ny player. Velde, ja. Hva tar du drev på med det lenge, hvis ikke det, så, til Daniel. Hey, there's a tunnel under the tracks. More enclosed spaces. Yeah, more enclosed spaces. Her er noe greier, vet du. Jeg er under T-banen. Ja.
Oh, rocket launcher. Don't mind if I do. Zeke. Easy. Oh, Jesus Christ. Går det bra? Ja. Nå må vi gjøre på. Oi, hjelp, Seeker. Hvorfor har du sprunget hele veien inn dit, Eivind? Eivind da. Nei, altså. Sånn. Snakkes. Akkurat sånn som på Left 4 Dead. Screamer, Seeker, Lurker. Ja. Snakkes! Oi, jeg bomma. Dette bomma er sjukt. Åh, den RPG-en her skulle gå rett i trynet på han, men det gjør den ikke. Hjelpes! Håper vi får noe ammo snart. Jeg har lyst på nytt våpen. Snakker om, tror du det? Nå skal vi se hva som er da. Jeg kan ikke ta den der. Kan ikke ta den kviten der. Den kan vi vist ikke, da. Nei. Det var ikke så mye våpen. Ja, det var det gøy. Skal vi ned her da? Scratch one screamer. Ja, tok jeg. Nice. Fresh ammo coming up. Du burde reloadet, altså gå tilbake til kraten. Nei, jeg har nok, tror jeg. Eller hoppe ned. Jeg har faktisk nok. Hva er det du drøper på Pumi? Nå er de rett under oss. Nå klatrer de opp her. Ja. Ja. Cool. Det var noe greit. Hey, look at this. Sniper rifle. Åh. Hørsmål. Du må ha sniper rifle. Nei, jeg tror ikke vi må ha sniper rifle. Det er du, da. Åh, shit! Det er ingen måte vi kommer over denne fint! Jeg er ikke død, fordi jeg har fint! Fy søren, de bare faller! Hey! Se på train-tracks! Rett under gaten! Shit! Vi kan rundt gaten! Er du klar? Det kunne fungere. Det er en run-off. Kan vi bakke det opp? Er det alt du har? Fantastisk! Fantastisk. Hva er det du driver på med Ketsi i dag, da? Frag grenades. Nei, jeg spurte Ketsi ikke i chatten. Hva er det han driver på med i dag? Han kan ikke bevege seg når han bruker den her. Hehe, one hit kill. Ja, refill ammo. Ganske greit å gjøre mens de står her foran... Ja, sant. ...ammo createn. Prepare defenses. Hvor skal vi nå, egentlig? Kommer fumes. Jeg må stille meg en annen. Åh, hjelpes! Ok, greit. På tide å komme seg opp. En, opp her. Opp der, ja. Der, sånn. Åja, se der, ja. Oi. Stakkes, da. Ja. Det var det. Det var det jeg hadde spyttet med. Bang, bang! Woho! Vi bare det, slicer dem opp. Ja. Er det gøy der? Ja. Så jeg går ned her for å sjekke det som er borte. Her er det gøy. Nå kommer det i... Don't have a breach in its charge. Tar RPG-en. Snakkes! Oi da, jeg falt ned. Vent da. Come on, autoturret, let's go. Du, det er gøy! Det her er så sykt fett. Ikke mye på å vente på noe å spille CS med, skjønner du ikke. Ingen som har lyst til å spille CS.
Auto-targeten er jo good da. Den står jo egentlig bare der og chiller. Oi, hjelp. Ok, på tide å komme seg inn da. Spring, spring, spring. Der. Er det en swarm med zombier som kommer? Jeg trenger reload, få ny ammo. Ingen jeg vil spille med enda, er det ikke? Tar den der, plasserer den. Deploy voltage grid! Sånn. Holy crap, det var noen som fyrte av noe greier her. Det var meg. Daven. Det var Rocket Dutcher. Og du fikk en til? Nei, jeg har ikke brukt den. Nei, jeg ble hamret. Da kom hit over. Nei, det en som driver å hjelpe meg her nå. Sånn er. Jeg var på bakken, og jeg kunne ikke komme meg noen plass. Hjelpes. Trenger mer ammo. Sånn, ja. Jeg har ikke mer, ok. Uff. Go! Go! Get through the gate! Get through the gate! We got a creep! Oi! Yeah! Jeg skal se. Bare kommer oss hit. Ja. Swarm coming in! Kom da, folkens! Vent på gjengen. Ja, vi får bare stå da. Jeg lurer på om det er ikke noe vits at vi bare står her. Jeg tror vi må bare komme oss videre. Nei, nå har jeg tatt den her med en creeper. Eivind, takk. Jeg må heale. Jeg prøver. Come on. Eivind trenger også, du trenger også ammo, nei, heals. Jeg har. Sånn. Shotgun. Kom da. Jeg tror hun bare kommer så går det. Forhåpentligvis så ser hun det der, ja. God stemning. Find a way out of sewers. For jeg tror at hvis vi bare kunne ha fått oss alle sammen ned her, og så hadde de bare begynt å pløye dem mens de hadde kommet ned. Ja, ikke sant. Er det sånn spitter og boomer her? Nei, ikke spitter og boomer, men de andre classes. Det er de. Det er en som skriker. Og så har de en screamer. Ja, og så har de en akkurat som en hva heter det? Creeperen? Heter det det samme? Jeg vet ikke. Lurker? Nei, heter det ikke Creeper? Ja, kan hende at det heter Creeper. Oi, her var det noe gass og noe slag. Yes, sir. Nå har jeg fått assault rifle, nå er jeg happy man, happy boy. Hunter er der i Left 4 Dead, stemmer det. Ja, det er det samme som Creeper her. Riktig. Se, det er mye fint grafisk, det er det. Noen som gikk forbi chainsaw. Hva er dette for noe? Det er en sånn dør. You don't have a crouching charge. Nei, ikke spring da! Spring! Du, kan du komme hit litt og så teste motorsagen din på noe her? Nei, kom! Bare kom videre. Det er en sånn der åpning som jeg har lyst på at vi skal teste ut. Hæ? En hva for noe? Nei, bare kom bak her. Ja. Kan du ta motorsagen på den døra som er her?
Kan du ikke bare skyte den? Nei. You don't have breaching charge, trenger du. Ok. Ja. Vi trenger ikke det Nei. Nei. Det er sånne små eksplosiver som du plasserer på dører. I see. Bare ta det med helt med stille ro her. Prøv ikke å vekke opp folkemengden. Se rett under deg, Eivind. Oi. Granater her. Dette var jo litt gøy da, selv om jeg tror ikke vi trenger å gjøre det. Nei, jeg tror ikke heller. Det er veldig vanskelig å prøve å treffe de. Oi. Oi, nå kommer de. Oi da. Nå kommer de. Greit, nå er vi klare. Jeg er sånn her, jeg. Det går fint. Jeg kan bare gå mot dem, så dør de. Ja, men de bak oss står og koser seg her, ja. Ser du sånn? Kommer det noen opp her nå? Nei, de... Spillet er verdt penga. Spillet er verdt penga. Det vil jeg si. Nei, de kommer overalt, ja. Oi, jeg kjøtta han inn i hodet. Han inn i kompisen var i hodet. Han skinnet en kar. Oi. Jeg så en tulling. Oi, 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 oi. Det kommer sånn der... Ja, det er sykt mange zombies. Sånn har han det. Det er helt sykt mange zombies. Men det går fint. Jeg har motorsag. Ingenting som står i veien for motorsaget meg. Sånn. Borte. Åh. Jeg føler det her er verdt penga. Ja, lett. Altså, dette her er... Sporting rifle. Vi må gå ut. Hey, se på dette. All right, let's go. Alle har det de trenger. Supert. Ja, se på flyet. Så er det masse zombier som løper på siden her. Holy. Jesus Christ, we're right in the middle of it! Which way to the river? River's on the right. Follow the fence. Åja. Zeke are headed for the river! Daven. Her kommer en airstrike. This isn't looking good. Oh, hva får du nå, Eivind? Oh! Hey. Jeg fikk det ikke. Fikk du den ikke? Nei. Vi må ned der. Åh, auto-turrets. Faen! Æsj. Æsj. Jeg må gile. Oi, oi, oi. Kan jeg kaste meg opp på her? Jeg springer. Bare kom deg rundt. Ja, det var liksom det. La du fra deg motorsaga da? Ja, jeg tok en heavy shotgun i stedet. Jeg holdt på å løpe tilbake igjen til motorsaga her. Kom med et fly igjen. Alternate escape path. Escape path. Medkit. Prøv å heale opp før vi begynner. Nei, jeg vil reach. Ja. Search the camp. Holy! Activate winch. Defend position. Defend your position until the boat is docked. Båten er her borte. Ja.
Her er det goodies. Equipment fra... Åh, jeg trenger en bedre våpen, tror jeg. Den der, da. Battle rifle. Kanskje jeg bruker single fire på den. Nei, shit, granaten min kom ikke langt nok. Det er masse granatgreier her. Ok, greit, da gjør vi det. Restarting the wrench. Oi, ok. Jeg trodde den var åpen. Det var den ikke. Trenger vi ammo igjen. Ja. Oi. Oi. Oi da. Jeg må få. Ja, ja. Oi, for båten. Shit, det tar lang tid å lade. Kommer en hazmat. Åh, hjelpes. Hvorfor kan du? Just det. Nice. Det var nervøs. Ja, nå blir vi fokusert. Jeg beklager, chat, for de som ser på. Jeg er litt rann i fokus her nå. Kommer båten igjen her på siden. Jeg trenger mer ammo, så jeg springer tilbake for å få med ammo. Åh, gud, det kommer til å komme sykt mange sommer her på andre siden. Her går det. Kom an, refill. Frag grenades. Yes, sir. Kom an, spring nå. Det er greit, det. Faen, jeg trenger ammo, jeg prøver å komme meg oppå. Ja, jeg blir med, jeg defender deg. Spring. Snart ferdig, bare få ammo. Det er en bakvei, Ja, takk. Bare få ammo du trenger. Da snakker vi, Bare komme meg ut av det, ass. Å, Gud. Der kommer det en sånn kjæring. Jeg giller. Ja, kommer han da. Ja. Jeg liker at de zombiene løper inn rett inn i flammene der. Det er jo ikke hjerne. Det var veldig gøy å, hvis du driver på skripter. Kom an, let's go! Kom an da. Jeg gjør det bare sånn. Kom an, Eivind! Here they come! Nei, vet du... Hold on! Like kicking an anthill. Oh. North to Lake Champlain. Yeah, we should be safe there. Ain't gonna be nothing left here. Fy fader. I'm never getting out of this. Det er sykt mange zombier. Det er sykt. Æsj. Victory. Jeg har klart å få så mange zombier på spillet. Ja, det er helt sykt. Hvordan, jeg vet ikke hvordan de klarer det. Ja, se her da. Jeg har ikke drept nok zombier. Jeg har faktisk ikke drept flere zombier denne gangen. Det er jo flest headshots, tydeligvis, men... Left 4 Dead 3, Ja, ikke sant. Nei, det er jo gøy. Ja, least damage. Det er vel 4 hvert fall, på Gunslinger.
Jeg var han som tok mest damage denne game her. Minst 9, det er jeg helt sikker på. Minst 9 zombier. Ok, skal vi se. Bare klikke meg gjennom menyen her. Sånn, 150 poeng fikk jeg nå. Kan jeg oppgradere et våpen? Ja. Jeg kan få det penere. Jeg skjønner ikke hva er lobo-greien her. Melee weapon, lobo bundle. Ok, en ting som jeg føler, jeg må få, pistolen min må jeg oppgradere. Sånn. Nei. Ser ut som det er bare pistoler jeg kan... Det er ikke en silencer da, det er litt sånn dust. Det er en pistol som lager lyd. Altid Tire 1 kan jeg oppgradere. Tire 1? Ja. Kan bare oppgradere pistolen da. Det er bare den jeg har brukt. Pistol og SMG kan jeg... Jeg gjør denne. Sånn. Ned! Minikord mobba deg litt på det du sa. Hva sa du nå? Minikord mobba deg litt. Nå er det lavt batteri hos deg. Tire. Er det det? Ja, det lyser her. Mobbing med kjærlighet, stemmer det. Gi meg to sekunder, jeg skal bare fylle på vann, tire, så jeg straks tilbake. Bildekk 1. Åja, skal jeg se det. Trykker ready. Mobbing med kjærlighet. Det elsker jeg. How does it look from out there? Zeke are 300 deep at Greengold's house. We gotta hold for backup. He's dead if we wait. We gotta get him out now. Alright. Perfect time. Skal vi se. Oh, nice. Nå kommer til oss neste zone. Hva er vi spiller på nå? Er det samme? Nei, nå er vi ny. Nei, vi er ny. Åja, faen. Ja, stemmer det. Jeg har en noise, jeg. Hey. Checkpoints wired with an alarm. Ja, pistolen min lager mye. We bring them here and clear our path to the house. We should clear these stragglers and then build the fences. Oi, her faller de fra... Oi, hjelpes. Boom! Faller de fra taket her. Oi da. Ja, det er maskin... Ja, det er sånn... Maskingunner her. Så jeg kan ta opp en sånn her fancy rifle allerede. Sporting carbine. Frag grenades. Hva er det her, ja? Her er det også noen greier. Her er det en grenade launcher og et eller annet gøy. Hvorfor har jeg ikke byttet... En payload rifle. Den kan være ikke fancy. Ok, greit. Activate loudspeakers when ready. Er du klar, Eivind? Jeg er ganske klar, ass. Let's go. Defend the checkpoint. Hvilket checkpoint der vi står nå, eller? Ja. Her er også assault rifle og heavy. Nå kommer de bak der, ja. Granada. Se, vet du. Matic turret her. Springer opp her.
Litt lettere, føler jeg. Gud! Ok. Den kommer jo ikke lenge nok. Nok. All right. Kanskje jeg skal... Gå tilbake. Refill ammo her. Driver og brenner. Nice! Se så dumme de er. Det krabber rett I flammene. Ja. Stopp, hammer time. Nå vi I Russland, Moskva. Alpha, enemy dispersed. Your route is clear. Ruta clear. Clock's ticking. Let's go. Let's go. Jeg spiller verdig. Yes, spiller veldig verdig. Dette koselig, altså. Veldig gøy. Hva faen det du driver på? Ja, glisja. Glisja så fast. Han satt seg veldig fast. Fucking lasers from space. Lasers from space. Pistolen min bare lagde lyd, da. Get inside and board up that door. Come on. Get inside. Nei, ikke break open. Faen. Den fikk det opp. Hæ? Come on. Jeg kan, vi kan lukke igjen den der greia der, ja. Han så klarte jeg å ødelegge den. Nei! Du lukket han på ødelen. Det nice. Som alene verde, eller med venner verde. Jeg føler begge deler. Det sånn her veldig casual fun, føler jeg. Ja, altså, altså alle spill som har noe med samarbeid å gjøre, best med venner, så klart. Jo, men... Og god kommunikasjon sammen med hverandre, og litt sånne ting. Når jeg spilte med AI i begynnelsen, så ja, det kjempegøy, ja. Bare springer rundt og kuke. Det klart. Thank fuck. Let's make this fast. Come on, screamer. Down a screamer. Shut up. Nei, jeg synes det var gøy. Akkurat det. Veldig gøy. Oi. Jeg helt låst. Låst her. Oi! Der bull! Ja, rett. Får den ned. Nei! Ja, han der. Det funka. Sorry. Trekker meg litt tilbake. Jeg bare ikke følger skudden. Ja, det var på den, ja. Det var ikke på det våpenet jeg tenkte det skulle være på. Det bra. Jeg har bare ikke lyst til å kjøpe et spill som jeg spiller bare sånn 2 timer. Motorsag. Tror jeg tar den. Nei, det her, altså... Veldig casual, veldig sånn fun casual, liksom. Watch for ankle biters. Der er Opp her. Jeg skal ikke prime her. Jeg skal gjerne plukke litt ammo her, ja. Der er han. Jeg trodde vi kunne ta den på toppen her, på bordet. Ja, det var jeg som trodde jeg ville se. Det kunne man ikke. Man kan lukke igjen alle vinduer og litt sånne ting. Oi, what the fuck is that? En sniper rifle. Now that's a weapon. Boy, 6 kilo.
bingo. I thought I was dead. En lurk er et en plass. Det er jo å lage lyd. Ja. Reach. Vi skal opp i andre etasje. Kan vi lukke en... Nå. Jeg får komme meg opp i andre etasje, altså. Defend house and protect greenhold. Ja, vi må finne green gold. Green gold, green gold er han fyren her. Yes. Så det er compact shotgun. Ok, hvordan gjør vi dette på en enkel måte? Oi, shit. Token. Det. Combat shotgun? Nei, jo, kanskje combat shotgun kan være god på close combat her. Ja, skriker jeg, skriker dama. Jeg er i første etasje, passe på... Ja, jeg har andre etasje her. Jeg har... Jeg ser en screamer. Jeg har... Han har på baten begge og sånt. Jeg står her, vakteren, med motorsjags. Man nice. Ser, akkurat, ser jeg nesten akkurat som i Left 4 Dead. Ja, det er veldig sånn Left 4 Dead feeling på det. Første etasje. Ja, jeg står her, bare skyter her. Kanskje jeg burde gå med, komme ned og bli med på moro. Somebody can that screamer. Ja, han er død. Fuck jo. Første gangen der. Sniper. Screamer der borte. Special zombies, de har jo samme ability, ser bare nesten annerledes ut, ja. Åja! Oh, nei, det er veldig... Den er litt sånn eksplosive kule, det her. På hagla? Nei, på en sniper-rifle. Åja? Oh, hvorfor er det en screamer der borte, fortsatt? Det får man ikke til, da. Jeg får ikke til å ha skjøtt han opp. Vi må sprenge på siden her. Vi må nok kanskje løpe ut. Nei, man kan ikke gjøre det. Han er liksom akkurat utenfor siden. Jeg går ikke langt nok. Så han spretter han av veggen der. Oi. Hva skjer? Jeg låste meg ut, låste meg ut da. Låste deg ut da? Jeg bygde sånn brigade. Ah, ja. Ut da? Ja. Ingen som får til å can the screamer, vet du. Ja, skal vi se. Hvor var det han var, han? Han er på utsa. Ja, men hvor? Der er han. Hamburger meats. Åja, du får til å springe ut, jo. Kom, han var død. Sweet. Ja, vi killed Screamer. Veldig bra. Da kan vi hjelpe Valde her. Første etasje, dritmange mennesker. Ikke åpen. Kom da! Slutt og glitch! Jeg vet ikke hvor det er smart å bygge sånn der turret, ja. Oppe i andre etasje, kanskje? Nei, det tar det første her. I midten. Ja, det kan være smart, faktisk.
Ja, motorsaget er OP. Jeg egentlig bare går inn i så dør de. Det egentlig ganske kos. Så er det litt kos at de er one shot kill hvis du skyter i hodet. Ja, det er ganske nice. Åh, ah. Kamera! Jeg går opp, ja. Det er en åpning der Pummi står. Jeg tar pass på der, ja. Kommer rett frem her, tydeligvis. Hvor lenge må vi passe på dette huset her, da? Alle sammen er det? Ja. Kan sikkert ta litt sånn. Det ser ut som at det er jo halv der, ja. Skulle tro at det var halve jordas befolkning som kom og angrepet her. We got the launch codes. Without them, the satellite is useless. Launch codes? Her er crossbowen. Okay, I've been tracking them. One is at the hospital and one is at the concert. Jeg sier pang da. Oi. Oi, takk. Nå legger jeg det. Oh, suck it up. Let's find the damn codes. Ok, finne kodene. We gotcha, we gotcha. Her er noe fancy, fancy. Look, I found something. Don't have a breach in charge. Ooh. Spotted a lurker! Run, hell! Run, hell! Bra, kommer ting her. Don't want any surprises. Bang, bang. Ois. Kan noen ta denne filmen som er på meg? Ja, sånn. Efter gangen. Ja, jeg er nede. Nå er jeg nede. Jeg er helt nede. Ja. Den crossbowen var kul, altså, men... Ikke så veldig effektiv. Ja. Så, vet du, nå ble jeg tatt på rumpa. Sweet, tusen takk. Reloading. Healas. Remedding. Do it. Hvordan var det healt igjen? Fire. Hold inn fire. Ja, det var det. Åh. Yes. Det er en doorbuster. Jeg skal åpne den døra der, ass. Jeg skal åpne den døra. Doctor, we're moving to find a second case. Stand by. Do it. I'll be ready. I'm reloading. Hold on, I'm reloading. Ja, den døra der, ja. Du trenger breach in charge for det. Du trenger en special ability. Oi, her var det litt forskjellig. Ok. Oi, oi, oi. Hjelp. Hvor er det dere her, Alfa? Ja, på andre. Jeg vet ikke om det er veldig smart, egentlig, men vi er i hvert fall her. Ja. For så vidt. Hjelp meg! Hjelp meg! Hvor er det du er? Ok, du er der. I midtgaten min. Du får hjelp? Ja, jeg gjorde det. Sweet! Okay. Ok, hvor er vi skal? Find both briefcases. Nede i første etasje. Ja, ok. Skjønner. Kommer alle til å springe mot den. Ming! Ming, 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 ming. Alpha, I'm burning through fuel here. Hurry up with those cases. Reach, står det her borte. Skal vi ut her, ja? Ja. Alpha, I'm burning through a fuel here. I don't like this place. Det er sjukt mye lyd. Jeg hører dette. Er det på taket?
Er det på utsida av døren her? Kanskje på den andre siden av døren her? Ja, return to green hold. Return to green gold. Ok. Ja, vel. Sjekk om touchen. Er vi mått i? I hans steps. No, I can only reactivate from the primary terminal. And where the hell is that? The Ram base, in the desert north of here. Alpha, Ram has a mock fed auto anti-air system. We'd be shut down. Nice. One has Matt. Skal vi være i huset, eller skal vi bare komme oss og gå da? Vi skal alle ut av huset. Ja. Vi skal tilbake til det huset vi var i. Let's go, let's go. Jeg glad for at vi skal tilbake til det huset. Fordi ja, jeg tilbake. Jeg tilbake. Jeg tilbake. Ja. Da har vi SMG-en igjen. Ja. Escort, du begynner alt du er. Ja. Evacuation. Assemble. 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 Jeg må komme hit, vi her. Åja, oh, der er der oppe. Get in here. I'm not doing this solo. Panic room. Vent, det var bare en person. Ja, ja. Hvor er det han der da? Han kommer inn nå. Sånn. Ok. Helipad. Helipad, let's go, helikopter. Oi, nå er jeg nede, det har jeg tatt, tusen takk. Oi, oi, oi. Den var jo pen da. Ok, jeg går ned der hvis jeg kan. Det kan jeg ikke, hvorfor kan ikke jeg gå ned her? Jeg hadde bare gått ned, så kunne jeg tatt pumpaglen min og bare... Takk. Og bak oss her. You shot me! Her er masse utilities. Mer utilities. Mer... Se med det. Oi da, ok, greit. Nå! Nei, jeg kan ikke. Kan ikke jeg gå ned? Jeg vil ned, så vil jeg pløye gjennom alle sammen. Kan ikke gå ned her heller. Hvor er det de klatrer opp den da? De går inn... Åja, de går opp der, ja. Jep. Vi må videre bort hit. Der, ja. Sprenger på, sprenger på. Se på alle zombiene. Det er så dritfett å bare stå her og bare plaffer ned alle sammen og sprøver og plaffer opp. Oi, det kom bak oss, det kom bak oss. Oi. Shit, den vektoren var dritrå, ass. Den var det? Den var så nice. Ja, den er dritnice. Automatic defense turret. Se. Da tar jeg og setter opp her, tror jeg. Skal vi se. Si ifra hvis vi finner sånn der breach, sånn der dør, som man har bombe til. Ja, det kommer masse her, det er mye våpen. Sånn. Dig. Er det bullpup, kanskje? Hvor er det? Overalt er det noe, tror jeg, kommer. Hvor er det kommet fra? Nå kommer det overalt. Nei, det kjører helt sjukt glatt. Oi, her. Hvor er det, ser de? Ok, der.
Masse, masse, masse. Ja. Hjelp. Nå er de vel døde, da. Sånn. Nå er de vel døde. Det var en side, i hvert fall. Er det en turret? Der, er det en oi, maskin. Der, vet du. Der er auto-turret. Da ble vi ferdig. Hva skjedde nå? Jeg falt ut. Oi, hæ? Ja. Jød. Er det en som er tatt over? Ja, jeg har falt ut. Nei, faen. Jo, jo. Hva skjedde med det? Jeg vet ikke. What the fuck? Åh, du kan velge insane og sånn. Ja. Ok, men ja, nå er vi ferdige her. Draks ferdig. Men, ja. Jeg ble kastet ut, ja. Jeg vet ikke, jeg bare forsvant det til, liksom. Nå ser jeg bare på karakterer og sånn. Ja. Det er jo kos. Ja. Nå gikk kameraet ditt ut. Yes. Har du batteripakke? Ja, ja. Jeg har to batterier. Det var ikke sånn jiggle her. Alt var statisk. Men det var jo dust, fordi da fikk jeg jo ikke poenget fra det gamet der. Most explosive kills, jeg kom på 143, mens de andre kom på noen 33. Nei, det er ikke via Steam, det er Epic Game Launcher. Så, ja. Jeg vet ikke hvordan man får aktivere overlayen på Epic Game Launcher. Kanskje man ikke kan, skal vi se. Sånn, da er jeg tilbake igjen. Skal vi se her. Hvis du bare går helt ut, kanskje? Invites. Hvis den er for rukket og invitert her. Eller bare gå ut, ja. Eller kanskje du må bare... Choose friends to invite, ja, ja, men... Sånn, invite, choose friends. Har jeg ingen venner der? Jo, jeg skal være online. Nei, du kan kanskje ikke, for det er full lobby. Nei. Det er plass til en til, liksom. Ok, greit. Da bare går jeg ut. Ja, da inviterer jeg deg. Sånn. Men vi har tatt New York og Jerusalem, har vi tatt nå. Nei, skal vi bli ferdig med Jerusalem? Jo, siden du kom til sånn ending på kampanjen, så ble det. Ok. Der. Så da kan vi bare ta... This is Dr. Alex Greengold. Can anyone hear me? Vi tok noe brain surgery, tror jeg. Nå skal vi Dead Sea. Dead Sea Stroll er vi skal nå. Episode 2, Jerusalem Dead Sea Stroll. Da har vi fått med oss to karakterer. Nydelig, men jeg fikk jo ikke poenget. Jeg fikk jo ikke vite hvordan plasseringen jeg gjorde eller noen ting. Det er jo skikkelig bæsj.
Hvis det er noen som ser på som har allerede spillet og har lyst til å bli med, så kan de jo sikkert være med på... Ja, det er sant. Ja, ikke i chatten her, men ikke på chatten, men på, på selve spillet. Ja, de har allerede begynt, ja. De har sikkert allerede... De har begynt et nytt game, de, tror jeg. Hvem da? De folka her. Vi fikk jo ikke sett intro-sekvensen til det. Hva er sånt, ja? Ja, la den. Det er bra. Oi, pass på granater. Eller sånn... Oi! Der, ja. Vi kan ikke skyte igjen her, ok? Jeg vil bare bruke det her for en fordel, bare få de, få de til å komme seg hit. Hva sa du for noe? Bruke det til det, bruke Claymores til vår fordel, egentlig. Ja. The Klein er jo... Det gikk du for, den er eksplosiv. Ja. Jeg så den ikke. Du trenger heals. Nei, ikke... Ja, det her er helt... Jeg skjønner ingenting, så her springer den ut der og bare dør og... Det var jo ikke det da, hvis du bare stopper her. Ja, vi fortsetter å få til helikopteret som vi var i. Jeg er sikkert der oppe og brenner nå. Ja, det tror jeg. Oi! Det er sånn der svær motherfucker bak meg. Fy søren er flen! Flyr overalt. Sånn, nå tar jeg og hyler litt, ja. Gjør det. Heller noe vann over hånda mi, sånn. Da er jeg... Ja. Trenger bedre våpen, egentlig. Det kan ikke eksplodere, i hvert fall. Men i hvert fall, vi fortsetter i hvert fall fra der vi slapp, da. Ja. Heldigvis. Salt shotgun. Sånn, medkits. Ammo er der. Vektor er borte, hvis du vil ha. Hvor? Hvor? Her. Åh, ja. Kommer, ass. Nå er det noen som blir pinnet her nede. Det er noen car parts her. Noen må komme der jeg er. Kom inn her, Kom tilbake hjem til den bensinstasjonen. Jeg kommer. Jeg kan ikke bare... Ja, pick up. These are good. Moving to you, doctor. Moving to you, doctor. Swarm arrives in 2 minutes. Åh, der er han. Take this! Take this. Plukk opp medkit her. Liver, ja. Her altså, car parts. Har du vært hos sammannen? Ja. Ja, har levert. Yes. I found parts! Coming in! I got parts! Running back now! Det er flere parts. Ni stykker totalt. Først skal vi inn her, da. Take these! Take these! Her borte er det noe... Oi, nå er jeg nede. Den kommer. Kan Klein skyte, takk skal du. Klein tok den. Kalven, Klein. Kommer det swarm. Opp! Vi må ta han. Han er jo dum, da. Hva gjør vi? Find those
Oh my god. I thought I was dead. I thought I was dead. You're not dead yet. You wish you were. Surprise, motherfucker. Ja, det var liksom det. Mer car parks her borte. Ja. Og der hilser jeg, der Anna. Nå 16, 15, 14, 13, 12. To til. En til. Ja, den siste delen. Nei, du har en av to. Oi, hjelp! Nå har jeg tatt deg. Eivind, hvis du snur deg 180 grader, kommer du tilbake og bare tar meg opp. Eivind? Ja. Vent. Kom inn. Jeg sto, jeg var liksom falt rett bak deg. Ja. Jeg prøver å løpe. Ja. Takk skal du ha. Sånn. Swarmen på vei, men hvordan man kommer til den siste bildelen, det vet ikke jeg, ass. Nei, ikke vet jeg. Nå må vi klatre opp. Et sted vi. Her er den til. Det er en stor kar. Jeg vet, skyter på. Her er den. Heal myself. Greit. Oi, her kommer swarmen. Holy crap. Her er det noe greier. Klein trenger hjelp. Jesus. Hvordan får jeg de siste bildelene? Fy søren de kommer. Skal se, jeg henter den. Nei, shit. Ok. Det er jo helt sjukt. Ikke der. Hvordan får man dit? Ok, jeg fant det. Fant du ut av det? Ja. Der, ja. Nice. Åja, ok, nevermind, vi fant det. Alle som vant det tydeligvis. Hva er det for noe? Ja. Ringer ikke den. Hvis jeg kunne sett hvor... Jeg kan ikke springe fort. Jo, kanskje jeg kan. Eivind, bare kom deg innenfor sirkelen. Kom. Ja, så der. Everybody get in! Ja, sånn ja. Løse seg. You gotta get out of fucking push. Oi, se der, ja. Kjører rett igjennom, og så blir han rett etterpå. Phoenix, I think we made it. Heading to the base. Be ready. Victory! Den var kort. Var det episode... Var det andre del? Jeg er litt usikker. Jo, det var det. Må sammiske... Ja, men jeg tror vi bare hoppet inn det. Ja, kanskje. Jeg tror ikke vi... ja. Det er ikke 150. De har drept 400, mens vi har blitt drept sånn 30 stykker og sånt. Yes. Yes, den vil jeg ha, vet du. Heavy metal. Ja, de er jo level 28 og 20. De har jo spilt der en del, de. Ja. Difficulty er fortsatt easy. Det er litt gøy. Improve them. Oi, der ja. Headshot, maybe primary, secondary weapon, automatically restores 5% rounds to the magazine. Oi. Så får headshots, altså, for det er automatisk om og tilbake. Ja, det er den jeg tenkte å kjøpe nå. Den kjøper jeg nå. Nice. Jeg forventer at du er på toppen på headshots. Hehehe.
Koselig. Ja. Wow. Nå venter vi bare på Razer. Ja, nå venter vi bare på Razer. Nå vet du. Nei, jeg må si at det her var gøy. Ja. Det synes jeg. Det synes jeg virkelig. Chapter 3 tech support, reach a command center and activate system, okay. Sit tight back here, Doc. But I know the layout of the compound. Can't risk it, even with your pistol skills. We'll let you know when it's safe. Yeah, we'll let you know if it's safe. Han fyren her. Oi, I am a very strong man. The compound, but it'll be locked down. How do we get in? Nei, det ikke jeg. Racer det nå. So, we're searching corpses and uniform Zeke. That's, Ooh, breaching charge. Breaching charge. Ja, fucking breaching, ja. Ja, kult. So move with caution. Caution, ok. Så her går vi. Search corpse. I've got nothing here. Ja, faen. Jeg har ikke riktig pistolgreie. Jeg kan ikke skyte. Det en claymore her inne. Gjør sånn. Hva er det da? Vi rang the dinner bell. Ah, det er noen som driver å skyte med masse av meg her. Jeg fant keycard. Nice. Alright. Alright. Lander, du trenger hjelp her. Hva skal bare Klein bare clear remaining zombies, ok? Klein trenger heals. Stå stille da, Klein! Stå stille da! Don't know what's in the mech, but you'll like them. Oh my god. What took you so long? Anders Ringdahl, som blinker der er gutter. Er det her Døhlen som streamer? Nei, det er Daniel som streamer denne gangen. Døhlen er med. Han skulle egentlig streame, men så rakk han det ikke. Oi. Rakk ikke. Men i hvert fall, du har oss begge på stream. Ja, ja, ja. Stemmer, stemmer. Kamera. Det er god stemning. Oi. Jeg har tatt den, ja. Oi, hjelp oss. Interact. Ja, måtte være gass i det området vi skal fylle på. Eivind leser vel streamen, regner meg. Du får hilse til Ringdal. Hilse fra Ringdal til Eivind. Ja, du får hilse tilbake. Jeg hilser tilbake. Nå hilser tilbake. Jeg har ikke streamen oppe. Å nei, du har ikke den. Nei, jeg får den opp. Ja, men det går fint. Der var god gutt. Her er det god gutt. God ting. Oi da. Jeg vil ha den, ja. Plukke opp medkit. Si fra hvis du fikk inn den vektoren, ass. Ja, nei, jeg fant ikke da. Jeg fant bare vanlig SMG. Nå kommer mye greier her. Da kommer de rett bak her, ja. Bare springe tilbake, tenker jeg. Nei, vi har ikke mistet. Vi får bare komme oss inn i rommet her, ikke det? Sånn. Hold until green gold has the keycard. Åja. Da må jeg gi den til henne. Vær så god. Den tar jeg. Look here! What the hell?
Oi. The hell? Jeg har en liten følelse at av at har en liten følelse av at Carrier Eivind. Jeg tror du omformulere den setningen Anders. Gud bedre. Oi, hazmat. Oi da. Jeg trenger hjelp. Oi. Nå er han sur. Nå er han sur. Nei, fader. Jeg er bomma, ass. Er han da. Er det, bra. Refiller. Nei, jeg bare, Anders, jeg vet ikke, jeg forstod ikke helt setningen. Om det Daniel som carrier meg? Var det du mente, Anders? Han litt på det sånn, du carrier Eivind i spillet her. Det redd ass han som andre ord, ja. Sånn sett, kanskje, vi ganske likestilt egentlig. Å Gud, vi lå... Egentlig bare, hvorfor driver jeg ikke å holde det inne i knappen, egentlig? Oh. Der var han, vet du. Nice. Koselig. Get inside the bunker. Bare at Eivind ikke er så flink til å håndtere mus. Uff. Get inside the bunker. Come on. Kom an, gutta. Bare kom dere inn. Nydelig. Hazmat. Der vet du. Nice. Kommer en big, big ass guy. Trenger jeg påfyll her, altså. Anders skriver, vet bare at Eivind ikke er så god, flink til å håndtere mus, skriver han. Å, oh, jo da. Å, oh, jo da. Jeg vil ha den, jeg. Det er sånn som jeg har når man. Det er en fyr som skriker som feffan her. Jeg tar den nå. Nå var det litt mye fiender. Interact, automatic defense turret. Sånn. Ok. Lurker, der er han. Nice, gucci gucci. Sett den her faktisk. Defend position, ok. Equipment. Se, hvor det? Der, ja. Sånn, setter jeg den der. Da blir det gå bra. Hvor det de gutta jeg kommer fra? Oi. Hjelpes. Folk bak oss nå. Oi, nå jeg nede. Shit. Ikke noe mer. Titti. Det hjalp faktisk veldig bra. Revolver! Det greit. Skal hente mer granatos her.
Mer ammo, der, sånn. Se, bang, bang. Trenger mer ammo, ja. Assemble, der må vi gå nå. Oi, nå ble jeg tatt ned en creeper. Hvordan, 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 hvordan? Han død. Der, ja. Jeg får heal meg selv. Her ammo. Da, nå healer jeg meg selv. Jeg fyller på. Sånn. Ready to go. Flip the switch! Interact. Oh, da kommer det kanskje noen gjennom her, vet du. Det har vært gøy å se. Yes, sir! Oh. Ser de folka gå gjennom... Åja, oh, det ser de ikke. Du ser det ikke. Hva da? Det kommer masse, zombier gjennom i viften da. Og du gjør det? Ja, ja, ja. Ok, ja, men da... ja, ja. Ingen vektor. Nei. Console downstairs. Ja. Der, ja. Interact, det ligner noen greier nede også. Defense turret. Åh, vil jeg ha den? Nei, jeg vet ikke om jeg vil ha den. Setter en defense turret her. Console on the lower floor. Ok, gotcha, gotcha, gotcha. Sånn. Nå må vi protekte han. Han kommer oss tilbake. Sånn, bra. Nydelig, nydelig. Jeg protekter han her. Det er en lurker her en plass. Ja. Ja, det er det sømme. Du får smake på revolveren min. Kanskje inn her oppe? Ja, jeg tror det. Der er han. Han gjemte seg rett bak der. Ja! Her er Granatos. Granatos. Åh, var ikke det perfect timing? Det var perfect timing. Lukka døra akkurat perfekt. Holy shit. Nice. Det er masse våpen her oppe, og... og stash. Her er ammo. Lurker nearby. Oi. Noe sier meg at dette er ikke bra. Du er jo ikke... ikke hyggelig. Spring... oi, hjelpes! Han sprang rundt hjørnet fort. Ja. Du driver å slemme meg i bakken her. Nei! Takk, takk. Ja. Hvorfor driver han lyse gult? Hvorfor tar han ikke å skyte på folk? Jeg vet ikke. Oi. Jeg vet ikke hvorfor jeg ikke... hvorfor ikke jeg ikke... Alright, jeg lukker igjen den døra. Repair. Sånn. Så. Okay, it's working. Now the telemetry uplink. The key on the instrument panel, turn it. Key on the instrument panel. Lurker nearby. But where?
Jeg ser. Her er det, vet du. While the air defense grid is down, var det den altså? Ja. Go to the rooftop. Det var vel det. Rooftop. Sånn, da går vi ut. You're a lurker. Cover the dock. Jeg ser hvor det folk der, ja. Ok. Ok, ok, ok. Bye bye. Nå jeg død. Fitt. Takk, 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 takk. Hjelpes. Begin battle, ja. Jeg trenger ammo. Æsj. Er det ammo her plass? Det er noe... hva heter det igjen? Grenades her nede i hvert fall. Ja, her er ammo. Her er en sånn der vektor. Ja. Det er bra. Zip it. Ammo er borte. Nei, det er det ikke. Jo, her er det. Fantastisk. Flere våpen. Sånn, er vi good. Phoenix! Do you read me? Phoenix! Skal vi begynne battle? Ja. Hvor er lurkeren da? Der, ja. Han er rett bak meg. Ja, så bare grunner den bak deg. Kom etter deg. Greit, da tar vi begynner. Men vi har defensa bare én side, bortsett fra den andre siden. Jeg tror ikke vi trenger det. Jeg tror ikke det kommer til å komme zombies opp hit. Det er så fine kulser. Det går ikke den veien, men jeg tenkte på den andre siden, på venstre side. Ja, men da bare skyter vi på venstre. Der er en lurker. Han bare spawna der, han. Ja. Hør på det greiene her. Se på alt det greia der. I alle dager. Se på hvordan her borte er, ja. Det er noen drivsverven. Jeg tok den. Eller noen tok den. Ok, nå kommer jeg her. Ja. Det er greit. Så jeg går litt nærmere, kanskje jeg får kaste noen granater her. Fy fader. Sprenger, de flyr av gårde, ja. Hva er det for noe? Press. Oi! Jeg drepte en teammate! Nei, jeg gjorde det. Jo, jeg drepte en teammate! Du tuller med meg! Jeg eliminatet en teammate! Det var ikke med vilje! Ikke gående... Denne luka er åpne for noen greier. Hjelpes. Ja, det der var ikke med vilje. Du kan få til å respawne, ja. Ja, nice. Men hvis vi får det bort hit, så går det an til å åpne denne luken her. Ja. Ok. Det var der han falt ned. Se her nå. Se der, vet du. Se der, ja. Ja, ja. Sprang over han. Jeg klarte å dreie. Det var en teammate som fløy ned dit. Han fløy og falt ned dit, ja. Med noen glitcher. Det er noen som fortsatt faller nedi, selv om det ikke går an til å falle nedi.
Ja. Morsomt. Han er tilbake. Clear zombies from evac zone. Defend position 3, 2, 1. No. Oi, shit, se ned. Kom Eivind, kom. Jeg bare kommer. Hvis jeg ser rett bak deg, bak den heisen på den andre siden, ja. Der var det sinnssykt mange mennesker der, ja. Nice. Daven. Tror du alle døde? Jeg tror så å si alle døde. Jeg drepte teamet da. Jeg tror jeg drepte flere enn deg. Åh, Gud. Jeg åpnet døren, så bare falt han ned, liksom. Det var helt sjukt. Ja, ja, du drepte 609 zombies. Jeg drepte 444. Oi. Jeg trenger ikke noe carry. Jeg trenger ikke noe carry, jeg, Anders. Flest headshots fikk du også, faktisk. Ja. Jeg gjorde ikke så veldig mye der, jeg. Nå må Eivind begynne å følge med. Eivind var faktisk den som drepte flere zombies. Han drepte 200 mer enn meg. Heavy metal, hva er det for? Ja, den fikk jeg altså. Det er noen MG-gunner av norsk slag, heter han. Oi, se der, ja. Customize, skal vi se, weapon customization. Assault rifle, kan jeg nå oppgradere ting på? Jeg bruker bare, bruker bare. Start with sporting carbine. Ja, han livet. Ser du hva jeg skrev i chatten? Thomas, hva skjer her? Få se noe killing. Vi har drept mye. Du kan velge ready, så kan vi bare begynne. Ja. Når du er klar. Jeg tenkte jeg skulle kjøpe noen, den koster 500, så... Og sånn der poeng? Ja. Skal vi se... Class. Powernap. Reload weapon with less than 25% ammo in the magazine. Provide 50% reload speed boost for 5 seconds. Det er sånn. Da har jeg brukt opp de. Ready. Da er vi klare i hvert fall. Anders Ringdal skriver her, så fort vi er ferdige med neste opphusningsprosjekt hjemme, så kommer jeg sterkt tilbake med PC og streaming. Det høres bra ut. Har du flyttet til Nordsjøen nå, eller? Anders. Thomas Jojo, bra Ringdal, jobba på! Ja. Sånn. Loading. Loading. Vi holder på hjemme hos meg i Bekkelaget. Ja, nice. Jeg planer om å flytte bort hjem igjen, vet du. Vi får se. Og vi snøfylte Moskva, snøfylte Russland. Moskva. Yes. Hello. In Mother Russia, zombies wait for you. Et eller annet sånt. Jeg tror jeg må begynne å kjøpe silenced pistol i stedet for å kjøpe de greiene her som lager så sykt mye lyd, så er det pang. Ja, det kan være en fordel. Ja. Makabre tilstander. Ja, det er faktisk det. Flyr de derfra? Vi må hjelpe dem. Røden er blokket. Museum er den kvikkeste veien gjennom. Makabre tilstander her. Ja.
Ok, vi skal inn i huset, skjønner. Vi skal inn i huset. Nei, er det mulig? Ikke mulig for first person, nei. Nei. Ikke igjen så lenge, i hvert fall. Skal jo Anders og du og Cecilie huset til mor? Ja. Eventuelt bygge i hagen. Find a way through the museum. Let's move it. Her er ammo. Hvor var det ammo, sa du? Her er inne i huset. Der, ja. Kommer, kommer, kommer. Der, ja. Det er rare mye. Det står at den er silence nede på... Nede, men det er den ikke. Ja, ja. Prøver å gå for headshots. Ja, alltid. Oi! Tar den, ja. Double barrel shotgun, let's go. Ja, oi. Den har ikke jeg sett. Dette var jo tilstander, da. Det var blindvei. Come on! Han var ikke så god, det er dobbeltverdig med denne pistolen. Hvis vi skal ta den, kanskje? Den kan vi ta. Oi, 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 oi. Gjør sammen med. Ja, hjelper opp. Du skal få lov til å dø. Hvor er den lille pistolen? Der er den. Så tar den seg. Er du død, eller? Ja, jeg tok den. Ja, bra. Trenger mer ammo igjen. Jeg ser hvertfall ammo. Hvor var det vi fant ammo igjen, da? Her, ja. Assemble. Sånn. Ja, let's go. Kommer, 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 kommer. Er du her, eller er du der borte? Du er der borte. Ja, jeg er borte. Venter. Ja, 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 ja. Oi da. Nei, men de er... Let's move forward together. Timer står på huset. Ja. Ja, snakkes timer. Du ble etterlatt. Der kommer timer. Tror den legger litt ut. Ja. Fann, den hagla jeg... Nei, den riffle jeg bruker er så sykt kraftig. Er det ikke det samme jeg bruker? Nei, nei, du bruker en AR, du, ja. Ja. Åh, det har jeg lyst på. Et skudd, så bare blåser seg armen. Ja, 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 ja. Ok, interact. Se der, ja. Åh, klemmer i hodet. Nå har vi da. Nydelig! Er det noe greier her? Nei. Nope. Det var det ikke. Ikke noe mer. Nå føler jeg vi er sånn her, vi spiller og bare har det gøy. Han er død. Watch your fire! Ja, det er det vi driver med akkurat nå. Ja, ja, ja. Nice! Ok, vi trenger... Oh! RPG! Samme som det jeg har på ryggen. Det er en kule, er det ikke det? Jo, det er bare et skudd. Bruker når det telles. Var du faktisk i livet?
Ja. Alle sånne her jo egentlig, ja. Ah, yes. Jeg vil ha den. Takk skal du. Sånn. På! Et skudd, to personer. Kan du skyte kompisen? Du kan vel egentlig det, men ikke på innstillingen vi har det på. Vi har friendly fire av. Men jeg fant ut at jeg kunne drepe kompisen min med å åpne en sånn her luke så han falt ned og dabba. I noen viftegreier. Det er mulig på en måte å drepe lagkameraten sin her, men du kan skru på en setting som gjør at du gjør det. Oi, nå ble det litt folksomt her. Gjør sånn, ja. Bang, bang! Ja, funker. Assault shotgun. Oi, se på den personen som står, da. Tar den, ja. Ja, den trenger jeg nå. Sånn! The bull is dead. Nydelig. Hva det du driver på med? Prøv å finne ut av en glitch. Åja. Fant du en glitch? Hvis man reloader, og så mens man reloader, så bruker du sverdet, og så er det tilbake igjen. Da kan du fortsette å skyte. Åja, sånn ja. Jeg vet ikke, men det er det jeg prøvde å finne ut av. Jo. Nei. Jo, ja, stemmer det. Da kan jeg du fikk... angripe. Yes. Du kjappere reload. Nei, det hjalp faktisk ikke, det avbrøtet for meg. Ja. Ok. Det klarer jeg. Jeg kan ikke falle her. Oi, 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 oi. Bang, bang! Tar opp mer bang-banger. Å, så digg. Bang, bang! Det var sånn 20 zombier, da. En sværing oppe i andre etasjen. Her er jeg. Springer du da? Jeg tror jeg klarte å lure den. Hvordan er du nede? Nei, i hvert fall ikke jeg. Nei, det var en sånn... En av de var nede, så jeg falt den, altså. Ja, jeg tror jeg ble kjørt... Jeg tror den der tanken bare pløyde over den. Vi må ta hele hun dama her, altså. De bruker jo screen space reflection her, faktisk. Det er litt pent. Hva er dette for noe? Oh, det er to RPG'er her, hvis du har lyst til å fange, ha en til en på ryggen. Jeg tar den. Fordi vi må interact med den. Jeg sier bare, let's get the fuck out of here, liksom. Jesus, nå må jeg tilbake. Jeg gjør sånn. Det er en RPG. Jeg vil gjerne plugge den opp. Greit da, på de greiene. Sweet. A powerful weapon. A powerful weapon. Got a panel over here. Dimitri, go to that panel. Jeg tror det er til RPG her borte. Sensors off.
Ah, det sånn her. Oh, her revolver igjen. Ja, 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 takk. Sweet. Det kommer masse her nå, ass. Ja. Protect us. Er det heavy machine gun? Jeg lurer på meg å plukke opp den på... Så er det... Kommer, kommer, kommer. Ah, ja, ok. Ja, ja. Fungerer. Åh, oh, gud! Ok, vent da, de kommer dit bort i da. Need to find more bullets. Innenfor. Ok, nå. Vent da. Bare hold litt tilbake litt. Jeg skal gjøre noe gøy nå. Er du klar for dette? Oi, never mind. Nå trenger jeg å bli redda. Yikes. Ikke yikes. Thank you. Ja, det gjorde den sørme. Ok. Gjør sånn. Du klarer deg fint, eller? Ja, ja, ja. Dette fant en vektor, bra, fant vektor. Gjorde du det? Ja, ja, ja. Sånn. Ok. Nå skal vi se om vi får noe krydder her. Oi, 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 en sværing, sværing, sværing. Oi, oi, oi. Kommer, kommer. Nei, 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 du er ikke det. Takk. Det var ikke meg. Det er så sykt mange her. De bare kommer på og kommer på. Find and disable the next security panel. Yes. Got it, got it. Hva er dette for noe? Breach in charge, ok. Skal du prøve å ta av alle? Det hadde vært morsomt. Det er ingen zombie. Sånn, da er det ikke flere. Ok, vi kan reloade, samle ammo og komme oss og gå det. Ja, ja. Sweet. Reach. Ta ammo-pakke, ta heal. Ja, åja. Oh, ja. Ja, kanskje jeg burde gjøre det. Ta den på meg, så healer du, og så tar du den baggen her. Kommer. Springer ikke fort av og til. Han har stamina. Nei, ikke apply til teamer. Jo, teamer trenger jo egentlig medkit han også. Ja, ja. Drit i han. Han er level 1. Skal jeg... Han følger ikke med. Nei, jeg gir til han her. Sånn, da teamer du denne greien her. Ok, nå må vi komme oss av gårde. Nyx Penguin er der borte. Twitch Nyx Penguin. Bare sprunget av gårde, vedkommende. Her er det medkit. Er det? Ok, jeg kommer. Hvis du kommer til meg. Vi skal bare exit museum, er det det vi skal nå? Ja. Kan man chatte det til spilleren, da? No. Hello, hello? Åh, oh, gud, jeg springer sent over til. Her, her, her. Ja, let's go, let's go. Oi. Er det sånn her pang-pang her nå? Help! Help me! Øh, sånn går det når... Oi. Bitch. Nei, det er feil. Jeg fant aldri den vektoren, men det går greit. Åja. Jeg koser meg veldig med den riffle her, ass. Et skudd, og armen faller her, liksom. Hvorfor alle lager bare springer vedkommende rett ut, da? Grunnen til at teamer er level 1. Nei, Twitch Pingu. Nå er begge to nede, ser jeg, altså.
Jesus. Hvordan kom jeg ned til dere? Jeg vet ikke. Reach? Er det kanskje? Nei, de to dør, vet du. Ja, er det rart du er nede når du bare springer av gårde som du gjør? Creeper et eller annet der. Du bare liksom bare gå og se på han og bare, hva er det du driver på med? Ja. Men jeg er så døde ned, kommer rett foran øynene dine. Nei! Lol. Det er kommet tilbake til livet i hvert fall. We're trying to get us killed. Nei, de kommer tilbake. Nei, det her var... Oi, nei! Han var zombie. Hvem var zombie? Han spillerne. Nei, hun er ikke zombie. Defend the helicopter. Åh, hjelpes. Jeg måtte skyte han teamer. Han er fire mortar den veien der. Kan bare fire mortar den veien der. Nice. Uh-oh. Hjelp meg. Ja, ja, ja. Hjelp meg. Når de kommer for den her, da. Åja, den forsvant. Jeg liker at det er litt sånn snø og sånn. Jeg også. Marskov. Mortars. We're coming to you. A mortar. Mortar. Fire mortar. Yes, sir. We now have a mortar. We now have a mortar. Her er det mer ammo og sånn. Nei, her tror jeg en vektor. Tror jeg en sånn som du liker her borte. Hva er sånn sværing her? Der er du nå. Der er han, er død. Bra. Men, Eivind. Fyll på litt. Her, ja. Her tror jeg du kom til å like. Den der. En vektor. Yes, sir. Åh, nå kommer de. Ta mortaren. Bruk mortaren. Mm. Der, ja. Bra. Jeg bare fortsetter, ja. Ja, kjør på nå. Kan ikke bruke mer, da. Det virker da... Det er så gøy når disse svennene kommer, ass. Det er så sykt fett. Det virker alltid som det egentlig er mer zombier enn det der. Ja. Keep them off the chopper. That's it. Oh, yeah. It's clear. Friendly. Regroup at the helicopter. We may not have long to get the supplies out. True that. Hva skjer hvis jeg springer opp her da? Vi skal egentlig... I'm here. I'm alive. Breaching charge. Åh, se på blodet. Ja, fy fader oss. Find our team. Red Square is no man's land. We'd never make it. There is a chance. Det er kameraet ditt. Ja, jeg kommer tilbake nå. Brother, you're a good man, but you're an idiot. Er det sånn at den går på standby-modus, eller? Nei, vært. Det går på HDMI ut. Så... Aha. Den går på live-viewen. Og live-viewen timer ut etter 30 minutter. Mhm. Så dessverre. Ja, Slayer, du drepte nesten 1000 zombies.
Oi, oi, oi. Helping hand, slasher, special slayer. Boom, boom, boom. Headhunter 38. Yeah, boy. Most explosive kills fikk jeg. Least damage taken. Timu, 0. Jeg kom på den siste. Gjorde det nest verst. Ja, level 10 allerede. Ja, så ser det. Seek and destroy. Nei, du kan ikke stille til never timeout. Ikke på det kamera. Jeg har prøvd. Jeg må hacke det hvis jeg skal få til, og det er ikke en hack. Det er ikke en hack tilgjengelig. Jeg gikk opp 3 leveler på den rifla. Oh! Nå kan jeg starte med ARK-103, Assault Rifle. Ja. Ja, det er den jeg... Det er den jeg bruker, Sporting Rifle. Den er synssykt kul. Åh, jeg har lyst på den. Trenger 500 poeng for å få den. Det er et Nikon D5300. Start with ARK 103 Assault Rifle. Hvilken er det, ja? Hva er det for noe? Det er et ganske greit våpen. Det er vel... Er ikke det Scar L på en måte? Nei, det er Tier 2 AK, AK-47. Nei, er det jo. Den jeg bruker? Hvis du ser på streamen kjapt. Ja. Åja, nei takk. Det er greit å starte med den. Ja, men ja, jeg starter jo med Sporting Carbine. Åja. Ja, ja, ok. Nei, men jeg skal ha den ene med... Bytte D800. Bytte til D800. Det er nok et dyrere kamera. Jeg har lyst på... Nå er det ikke så dyrt mer. Jeg har lyst på 7500. D7500. Nei, drit i det. Jeg har kjøpt noe full frame, man. Nei, men jeg har kun crop-sensor på. Jeg har kun crop-linser uansett. Så det er liksom... Ja. Men Micro 3 Ford, eller Micro 4 3, er jo kurant. Micro 4 Third, ja. Det er jo enda mindre sensor igjen. Ja, og det som er fint med Micro 4 Third, det er jo at du kan... Det er så synssykt mange objektiver å velge mellom, sånn som Panasonic og Lumix. Ja, ja. Det er så å si nesten samme. Og masse mer. Men ja, jeg har lyst til å skaffe meg D7500. Det hadde vært kurant. D800 var jo mitt første proffkamera. Brukt til 10.000. Det er for mye penger. Det er 32 megapiksler. Ja. Ja, men megapiksler er ikke alt egentlig, føler jeg. Nei, nei, selvfølgelig ikke. Hvis det hadde vært fotografi, så hadde brydd meg mer. Du skal jo filme. Jeg skal bare filme, ja. Så for meg så trenger jeg bare kamera som egentlig kan skyte 4K, så er jeg fornøyd. Det er 7500 kan skyte 4K. Jeg vurderer å selge min Sony A7 Mark 3. For det jeg kan få, jeg kan capture cardet som jeg har i PC-en her. Det kan ha 4K kamera input. Ja, ah, du har det. Hvilken er det du har? Jeg har det der... Nå lager mye lyder. De hører ikke. Jo, de hører. Nei, for jeg drepte to, jeg drepte en, ingen reagerte. Drepte to, ingen reagerte, og så begynte det å komme. Hva var spørsmålet ditt, du sa? Jeg vet ikke hva du spurte om. Du, nå er jeg død, ja. Kom igjen, det er et grusom her ut i hjørnet. Nei. Gå og dø! Takk skal du ha. The bull is dead! I can feel it. Hva var det du spurte om, Eivind, sa? Hvilken capture card du bruker? Ja, Black Magic Intensity Pro 4K. Mhm, hardcore. Første capture card jeg kjøpte, faktisk. Det var ikke dyrt heller, 1500 kroner. Hva for noe? 1500 kroner. Nei. Jo, det var kjempebillig. Shit, så det er like dyrt som, eller billig som de der Elgato. Ja, Elgato er faktisk dyrere, 3450 kroner eller sånt. Ja, 4K, ja. Ja, Blackmagic Intensity Pro 4K er det jeg har. Ja, ikke sant. Nå har jo de der Razer kommet ut med en ny sånn greie også. Meldingen din ble satt på review av en eller annen grunn, Thomas. Men ja, det er samme som du har, ja. Tingen er at i begynnelsen var det egentlig shit, fordi det støtte var så lite støtte for det. De hadde liksom ikke tenkt ut at hei, du skulle kanskje få
du vi kan ikke skyte. Skulle tenke at du kanskje skulle bruke det til det ene og andre istedenfor for bare kameraer, men etter hvert så blir det bare bedre og bedre. Oi da. Det hørtes ikke bra ut. Jeg har rocket launcher. Skal vi åpne den eller? Nei, skal vi lukke den eller? Protect the search team. Kom igjennom lukene. Oi da. Oi, der var det mye. Neste jeg skal skaffe meg capture card er Elgato 4, Elgato 4K Pro. Ja. Da kan jeg få to, ja, 2K input. I 1440 hertz, tror jeg. 144 hertz. Boom, bitch. Det er det. Bra jobba. Ja, det er PC-et. Stemmer det. Bare heal opp hvis du trenger det. Ja. I begynnelsen. Det er en ekstra armor bag her. Ok, skal vi se. Hvor? Jeg er blind. Oppi her. Å, der ja. Nei, jeg trenger ikke. Already. Helt kurant. Nei, vet du. Det er 7000. Nei, 7500. Ikke sted 7000. Det er 7, jeg hadde jo det 7200, men det var jo, nei, 7100. Det funket ikke. Så lenge du trenger noe som har clean HDMI output. Og det er kun, det er 7200 har det. Men alt under har det ikke. Oi, her er det mye greier. Kommer. Nei, det er ikke mye greier, det er bare en hagle der. Look outside. We're living in hell, struggling every day to keep our miserable lives. This could be the only chance to save our city. Sneak to. Shit. Right. This is no kind of life. Ska gå. Nej, jag kan inte. Okay. Se här, vet du. Du är på minigunnen. Jag är på ast. Dæven. Du driver å hakke litt på skjermen, det er litt morsomt. Jeg gjør visst det. Eliminate? Hva er det for noe? Åja, det er bare en horde. Ok. Ser etter second camp. Ja, du må nesten ha et nyere kamera, et eller annet som støtter helst. Mirrorless er jo tingene å gå for i dag hvis du skal, bruke det video da. Speilløse kamera er best for video den dag i dag. Egentlig. Se bare, kom og hjelpes. Her er det mye krydder. Er den tom? Det passer fint, det. Ja, det gjorde det. Først så vidt det. I'm reloading. Laid to rest at last. Laid to rest at last. There's no radio here. They must have sent the distress call from somewhere else. Ah, skal ikke vi få lov til å komme bak der da? Find us the radio. We'll take a look. Opening the door. Opening the door. Screamer help us. Just stop shooting. No. Oi da. Gotcha, bro. Hadde min stream på standby, koster en del speilløs. Men nå hadde min stream på standby, koster vel en del speilløs. Jo, speilløs koster. Men du trenger ikke det nå lenger, faktisk. Hvis du skal bruke stream. Det billigste kamera å bruke til stream er egentlig Sony sine A4500. Ja, de er. I sånne small factor. Nei, hjelp. Her er en screamer her nede. Nei, de er veldig kurante, fordi de støtter HDMI ut. Og så er de relativt billige, og så fungerer det.
Det er veldig mange som bruker det, så kan du skifte linse på det. Jeg er bak pianen nå. Jeg helt sjukt med folk her. All right. We need to find the radio. Watch the fire. Mottak. Sorry, sorry. Vi må reach her, ja. Se på han som har fått køa rett gjennom kjeften. Hæ? Ligger på billardbordet. Åja, jøsse navn. That looks like a radio truck. There's a cable running into the mall. Her kommer det nok en del folk. Ja, det kan jeg tro. Her også... Ammo og greier. Å ja, så der ja. Det vil jeg ha. Skal vi ned her da, kanskje? Nei. Healer. Gasback. Det er heller en billiardbord, det er sant det, Thomas. Ok, ja, her vi må gå i hvert fall. Bare ikke falle ned hullet der, liksom. Okay. I'm inside the mall, looking for the radio. Jeg lurer på hvem der Twitch Nyx Penguin her. Nesten sjekk ut kanalen hans senere. Kanskje han streamer? Ja, det var det jeg tenkte. Det er jo kos hvis han streamer, ja. Thomas, har du lyst til å sjekke ut om vår lagkamerat Nyx Penguin streamer på Twitch? Se navnet hans på høyre siden av skjermen der. Nei, det gjør du ikke. Der er Eivind, faktisk. Men han der. N-I-X Penguin. Men er vi... Vi er egentlig litt fucka med at vi tenker på at jeg er støkk her. Nei, takk igjen, altså. Where are you, creep? Hvor er vi skal den da? Jeg vet ikke. Det er et godt spørsmål. Skal vi ned her, eller? Nei, vi skal opp, ja. Ok, vi må oppover. Oppover må vi. Opp og ut. Vi må finne en måte å komme oss oppover på. Ok. Der, ja. Skal vi se. Her, kanskje? Nei. Her? Nei. Først vi må tilbake, da. Ja, vi kom liksom derfra. Vent da. Her, vet du! No radio down here. Heading upstairs. Åja, dere kom dere opp der, ja. Pff, wow. Ja. Nei. N-Y for yellow. N-Y-X. Penguin. Res. Også P-E. Se på navnet her nå. Nyx Penguin. N-Y-X. Penguin. Battle Rifle. Den tror jeg tar. Her kommer teammates. Ja. Hold position until search team arrives. Kommer flere. You don't have a breaching charge. I've got the key. Good. Time to leave. Thank you. Wait. This radio. We should warn people about the nerve gas. Any survivors in the city? The nerve gas. I hadn't even... We have to warn them. The radio system is locked. The hardware key isn't here. Where do we find that? One of the team members would have had it. Oh, shit. Okay, but this is it. We leave after this. N-I-X. Ok, kanskje vi bare må... Du, nå blir vi fucka bort. Oi, der er en screamer. Han streamer ikke, ja. Nei, men ok, men du fant kanalen. Ja. Gud, jeg er jo helt på bærtur. Oi.
Det er ikke bra. Jeg må ta ut den screamer der. Asj. Så lenge vi har den der screameren, så kommer de til bare komme flomme, flomme, flomme. Oi, hoffsa da. Åh, Gud, jeg ble hamret. Asj, det var dårlig. Det var faktisk dårlig. Han er død. Det er en grid! Sånn! Nei, jo, ok. Search for this. Ikke? Ok, da må vi ut igjen. Er det understrek? A powerful weapon. Nah, nothing. No luck looking. Here. Nå er jeg tisse snart. It's not here. Hva er det fra? Jeg fant en crate. Revolver. Yes. Tror jeg finner den her. Ja, du tror det? Nei, det gjør jeg ikke. Her da. Ja, ja. Nice. Nå har vi protectet. Ja, du kan springe inn der, se med det. Her er en ting du vil ha. Tror jeg. Jeg vil ikke ha vektor. Å, nei, ok. Prepare defenses. Deploy minigun. Machine gun. Yes. Eliminate. Her kommer en sverm, ser det ut som. Da kommer det. Yes, sir. Død av deg! Jeg bruker bare ta den her, faktisk. De bare faller ned. Ja, det er helt sykt. Altså... Rest in peace. Nå har de brytt igjennom det, ok, greit. Vi får bare pushe på da. Se om vi får lade opp. Bare heal faktisk. Ta ammo. Sånn er ammo. Oi, en drittsjø, en skjøring. Han er nede. Det er nice. Ok. Vi burde gå inn og samle opp ammo. Hvor skal vi nå? Skal vi inn her? Get to the exit point skal vi nå. Å, Gud. Ok. Han er nede, han ene. Nyxpingeren er nede. Gud, nå kommer det mye her. Åh, shit, jeg går feil vei. Oi, shit, jeg er bak dem. Åh, Gud, jeg er jo... Jeg er død, jeg er død.
Å, helvete. Jeg også død. Alle nede. Nå jeg nede. Å, herregud. Jeg nede i første etasje. Jeg var rett bak, oi, der de drev å klatre opp. Jeg prøver å komme til deg, ja. Jeg blir straks spist opp. Å, hjelp! Ok, ok, ok. Ok, ok. Ok. Nå ble jeg zombified. Jeg hadde ikke noen heals. Jeg hadde ikke noe heals. Å, oh, Gud. Jeg tror ikke det her går bra. Tech-milky er det noe som er her. Kan de prøve å komme seg til oss? Nei, nå er det. Nå ble jeg zombified. Oi. Nå dør jeg og ser at... Det er du også. Ja, jeg ser det. Nå dør jeg og løper rundt. Time to respawn 50 sekunder. Nei, jeg er død da. De drepte meg. Det er gøy da. Det er ganske gøy. Nå har jeg lyst til å se meg da. Jeg forsvant. Ja, jeg tror du deva. Message to them. What makes you think he cares? How far to the bunker? Nå klarte vi det da. Det gjorde vi. Helt innenfor. Jeg er ganske innenfor. Så der vet du. Most zombies killed på topp. Most melees, ja. Nei. Ja, du hadde mest eksplosive kills også, nice. Mm. Alright, bare klikke oss igjennom menyen her. Jeg lurer på om vi bør ta kvelden igjen når klokka er snart halv tolv. Ja, det er det. Åh, det er det. Men, altså, jeg synes dette er verdt penger. Jeg er faktisk enig. Det er et ganske kult spill. Sånn, da har jeg gått ut her, vet du. Vi ble nesten ferdig med episode 3. Ja. Episode 3. Hvor mange episoder er det? Fire episoder med 3 kapitler per episode. Ja, da har vi nesten rundt spillet der, eller? Ja, vi hadde 3 episoder igjen. Nei, 3 kapitler igjen. Det er gøy. Det er ganske gøy. Åh, Gud. Nei. Skal vi får runde av. Tusen takk til alle som var med og så på. Tusen hjertelig takk alle sammen. Vi er tilbake neste onsdag. Dere kan følge oss utenfor YouTube-ene her. Dere kan følge Eivind på twitch.tv/Nipon med 3 i'er. Linken står i beskrivelsen. Du kan følge meg også på Twitch. Daniel Lange. Linken står også i beskrivelsen. Så ja, vi får se hva vi gjør neste onsdag. Dette var verdt det. Dette var sinnssykt gøy. På fredag lanserer også spillet Days Gone for dem som har PlayStation 4. Ganske spent på det. Vi kommer til å legge ut en test og hva vi syns om spillet allerede på fredag. Som er det. Mm. Alright. Da kuer jeg outro om litt. Er det noe du vil si før vi avslutter, Eivind? God natt. Alright, folkens. Tusen takk for å stå på. Eivind og Daniel, out. Boom.